Men mange tror vel sikkert at du arkitekt? Ja, de kaller det jo til og med arkitekt opprøret, eller arkitektoppgjøret, det noen som kaller det. Jeg vet ikke hva arkitektoppgjøret men det kanskje noe du finner på altinn.no. Burde vært det. Burde hatt et årlig arkitekturoppgjør, kanskje? Oppgjør, ja. Ja, sånn kommunalt og på sånn nasjonalt plan. Det ikke dum i det. Ja, burde ha noe sånn der, ja. I et sånn evalueringssamfunn som vi lever i nå, så er det jo litt merkelig at vi liksom ikke har evaluert byutviklingen. Da. Jeg har vært mye i Bjørvika. Jeg synes, altså på den barcode-siden er det ganske trist, synes jeg. Da. Det er ganske dødt, da. Ja. Bortsett fra når folk skal til og fra, jobben. Men, på den nedre, andre siden av veien er det jo det atskillig bedre... spesielt på sommerstid da. Så. Alt blir bedre på sommertid, altså, da ser jeg til og med da kommer liksom moderne arkitektur nesten til sin rett også med, liksom, med barer og god stemning og. Ja. Altså det som altså, liksom, de sier ja, men moderne arkitektur kan være like flott og bla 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 og bare se på Bjørvika, alltid trekker fram Bjørvika og så tenker jeg, er det noe som ikke skal tjene som forbilde, så er det Bjørvika. Og det handler ikke bare om arkitektur, men det handler om, altså, Bjørvika er en hva skal man kalle det, bydel født med sølvskje i munnen, ikke sant? Altså, den har fått halvparten av Norges største kulturinstitusjoner plassert der. Mm. Det er 5 minutters avstand til landets mest trafikerte togstasjon. Og det er rett ved vannet. De har bygd strender, de har bygd masse bastur. Og så tenker jeg, ja, så du kunne ha satt opp telt der, så hadde det uansett blitt populært. Mm. Ikke sant? Så det er ingen andre steder man skal utvikle i fremtiden som har så gode forutsetninger. Så Bjørvika kan man egentlig ikke lære så fryktelig mye av, med mindre man skal bygge gigantiske, man skal bygge operahus i... Vet ikke, i Mandal, eller man skal bygge et nytt, en filial for Nasjonalmuseet i Brumunddal, liksom, med mindre man har sånne trekkplastere. Da. Er Bjørvika der liksom det er størst diskrepans mellom den moderne arkitekturen og hvor vellykket og hvor suksessfull den delen av Oslo er, versus hvor forhatt den er fra folk flest som synes det ser helt jævlig ut? At det er størst avstand, det er det stedet med mest, hvor kanskje skal vi si, ja, eliten og arkitektene selv mener at det her er et veldig vakkert til folket som bare ikke skjønner dette. Jeg synes, altså, sånn, som urbanisme, så synes jeg det fungerer faktisk helt greit, men igjen, altså, det er litt sånn med kunstige forutsetninger, for den har så mange ting som, ikke sant, som gjør det populært, som gjør det levende på gata, som du har ikke sjans til å gjenskape det. Når du sier urbanisme, tenker du da altså restaurangen og... Altså det er sammenhengende gater, og det er folk på gata, og ikke sant? Det fungerer som en levende bydel, spesielt på sommerstid. Og så prøver de som liksom har stått bak det å liksom si at ja, men dette, akkurat som dette er liksom deres fortjeneste på et vis, at altså det er liksom et eller annet med arkitekturen. Mm. Nei, ja, hvis det er så stygt der, hvorfor er det så populært? Og så sier jeg, ja, men altså, folk drar dit for å bade. Ja. Folk drar dit for å bruke bastuene, folk drar dit for å gå på museer. Du har Munch-museet der, du har Deichmanske biblioteks hovedfilial, du har operan, du skal bygge noe muligens fotografiske museer. Altså, folk drar dit på grunn av de tingene der. Så de drar ikke for å se så forferdelig flotte fasadeplatene her, liksom. Det høres ut, altså, hvis du da mener vektlegger at det er populært, altså et populistisk argument på at dette her er jo vellykket, for de ser hvor populært det er, folk strømmer til og har lyst til å bo her. Ja. Altså det er bare å ta Fornebu, mitt sted som eksempel. Det er jævlig mange som har lyst til å bo på Fornebu, det er veldig høye boligpriser her, men det ser jo faen ikke ut. Ja. Men allikevel så er det... Det er noe som trumfer deg. Det er sjø, natur, utsikt, god plass. Det er de tingene som trekker, og så er det sånn, ok, ja, jeg skulle ønske at, ikke Obos utviklet Fornebu-området, og vi må bo i disse jævla fuglekassene, men det er faen meg så fint ut på Fornebu at folk er villige til å bo i disse fuglekassene, på tross av det. Ja. Altså, du kjenner sikkert til det, men på 90-tallet så var det...
en kjent arkitekt, Andres Duani, som han er en av de viktigste personene bak noe som heter nyurbanisme på 80- og 90-tallet. Han tegnet jo sammen med Norsk Arkitektkontor et forslag for hvordan Fornebu burde bygges ut. Og hvis du ser det som tegningene tegnet fra Fuglers perspektiv, så ser du en sånn mini-Barcelona med sånn sammenhengende gater, med plasser, med kvartaler, med fin arkitektur. Nå dør jeg litt innvendig her. Ja. Nå blir det sånn å grine. Ja, ikke sant? Ja, det er trist. Altså. Og så tenkte politikerne da, i Bærum, nei, dette er mye bedre. Så kjørte jeg inn nå for å komme hit til deg. Kjørte, ikke sant, første som møter deg, altså det er... Hva er det for noe? Det er sånn stygge, fargeløse, gigantiske kontorbygg, og så er det bilforretninger på gata, og så er det null mennesker, så det er ikke noe sted å oppholde seg for mennesker. Nei. Det er bare sånn, dette var bedre, liksom. Ja, det er så Røkke, Aker, Telenor, Equinor har bare grabba, nå skal jeg si, Røkke kommer litt senere på banen enn de to siste nevnte. Telenor og Equinor fikk jo virkelig så kystperle en nomme, som er altså bare, er det mulig å frarøve folket og hele stedet her, det beste stedet hvor du kunne hatt, altså, hva som helst annet enn at næringen kan jo trekke seg ut på, det finnes jo nok av steder, det er Kolsås, det er Rud ute i Bærum her, og det er nok områder hvor det, liksom, type plantasjen ender opp, da, men disse herlige, pengesterke bedriftene, de fikk jo kloa i noen helt sinnssyke tomter der ute. Ja. Og det er jo helt trist å se. Og det jeg lurer på, sånn, da, hva er det, når disse beslutningstagerne og hele prosessen her, altså hva er det, når man har tegninger foran seg, man ser unektelig noe som har en historisk verdi, en tradisjon, en byggetradisjon, og mennesker kommer til å like det, så er det sånn, hva er det som da trumfer det? Er det alle disse her byggekravene, miljø, høyde, masse moderne bullshit-ting som er kommet inn, som gjør at man tegner og velger annerledes? Hvordan funker det? Det er et komplekst spørsmål, og det er jo mange profesjoner og yrkesgrupper som bidrar til problemet oppstår, men jeg tenker, altså til syvende og sist, så handler det jo veldig om hvem vi som samfunn vil være, da, tenker jeg. Det har jo skjedd gradvis over mange tiår, men liksom stedsutvikling og byutvikling er jo blitt liksom redusert til å bli en sånn, handler om å løse en påstått boligmangel og liksom bygge veier sånn at liksom folk kan komme seg raskt fram, og i de store byene handler jo veldig mye om kollektiv utbygging. Når jeg har liksom snakket med politikere som tar opp det med at det må jo være fint rundt deg, det må være estetisk appellerende, det må se vakkert ut, og det er verdier som er veldig betydningsfulle, men som man ikke kan på kort sikt regne i kroner og øre. Og når du snakker om det, så du ser litt sånn rart på deg, nesten som du snakker gresk, altså her har vi bygd boliger, og vi har bygd fine veier, skal du ha mer, liksom? er det noe mer vi skal gjøre her? Så mange politikere jeg har snakket med, de har ikke en selvstendig tanke om arkitektur og stedsutvikling. Når du stiller dem kritiske spørsmål, så har de en sånn 4-5 standardfraser som de alltid liksom kjører som en rutine på deg, som de har plukket opp av arkitekter og noen ganger utbyggerselskapene. Og så når du er ferdig med det, så står du der bare og liksom ser rart på deg. Så lurer jeg liksom på, du er sikkert en veldig hyggelig og intelligent mann og kvinne, men hvis du ikke brenner for arkitektur, hvorfor må du på død og liv jobbe med akkurat det fagfeltet? Jeg forstår ikke det. Er det en sånn helt surrealistisk mix av altså utbyggere, så søker profitt, som bygger ekstremt kostnadseffektivt, vil jeg tro, blandet med typ mennesker som jeg tipper gjennomgående bor i eneboliger litt utenfor byen, eller kanskje hvis de har råd inne i byen, men bor sannsynligvis på fine steder, Oslo Vest, Frogner,
fantastisk sted å bo, arkitekturmessig. Og bo på de fineste stedene i Oslo, kanskje Bærum, kanskje Asker, har flotte boliger. Veldig få av disse politikerne, beslutningstagerne, juryene som avgjør dette her, og arkitektene selv bor jo i disse OBOS-selvåg-kassene. Er ikke det ganske sånn, et sånn typisk trekk? Ja, altså, jeg tror det var en eller annen som skrev en Facebook-innlegg om det, jeg husker ikke hvem det var, men, og da var det, ikke sant, altså, man ser alle disse såkalte byutviklerne, som ofte er folk som lever av å fakturere de store utbyggerselskapene. Mm. De går ut og fremsnakker de nye bydelene, hvor fantastisk det er, og bla bla bla, og så ser du hvor er det de bor selv. Det er en bygård fra 1890 på Frogner eller Sandtavshaugen, eller så er det villa i Holmenkollen eller et eller annet sånt. Og det samme gjelder jo arkitekter. Hvis det er en sånn programserie som heter Arkitektens hjem på NRK, som har gått i mange sesonger. Og jeg tok en sånn der... Jeg gikk gjennom hvor er det de arkitektene, de viser jo frem hjemmet sitt, ikke sant, hvor de selv bor. Og så har jeg liksom sett, okay, hvor mange av de bor i en bolig bygd før 1920. Altså, det er sånn, i noen sesonger er det sånn 90% av... ikke sant? Altså, jeg skal ikke nevne noen navn her, men du ser... Gjør det, kjør på. Du ser folk som bygger de verste byggene. Ja. Og så ser de hvor er de bor selv, jo på en bygård på Frogner fra, ikke sant? Eller på en gård fra 1700-tallet, ikke sant? Men for alle andre, der skal vi ha den moderne arkitekturen. Men er det et forsøk på å tenke, hva er det folk vil ha, hva er det folk liker? Et forsøk på å tegne noe som faktisk man tror majoritetsbefolkningen kommer til å like, litt sånn som... Du ser det jo i veldig mange andre kreative disipliner, de som feiler da. Når de skriver bøker, lager musikk, filmer, de lager noe som de tror folk kommer til å like. Mm. Og det er jo oppskriften ofte hvor mislykkes, men kan det være at arkitektur som er på såpass stort plan, at der er det ikke noe marked som bestemmer, der er det helt andre mekanismer, at man gjør faktisk et reelt forsøk med dataprogrammer og politikere og lage og ha diverse slagord om hvor man skal... Det skal være, hva heter det? Det skal være samlingsplass for mennesker. Det skal være møteplass, det skal være hygge, det skal være varme, det skal være sosialt. Altså alle disse her slogan og punktene som skal være med alle disse bygningsprosjektene, så at man faktisk gjør sitt beste for å skape noe som man tror folk kommer til å trives i, hvor man da også kan i tillegg bygge fryktelig kostnadseffektivt. Mm. At kan det være, hvis man er litt sånn djevelsadvokat i forhold til arkitekturopprøret her, da, at det faktisk er gjort et forsøk på å skape noe som folk kommer til å like i en moderne tid, men så har man gjort ting som går egentlig stikk i strid mot egen smak og alle andre smak? Altså, litt av problemet altså er jo det at liksom arkitekter, altså, de har jo ikke peiling på hva ikke-arkitekter liker. Og det kan jeg underbygge med flere forskningsstudier som er gjort på det. Det var en psykolog da, som gjorde for mange år siden en undersøkelse, en som heter David Halpern. Han tok inn masse forsøkspersoner. Mange var vanlige folk, og så var det en gruppe arkitekter, og så var det en gruppe arkitektstudenter. Og så viste han dem masse bilder som de skulle liksom evaluere. Det var to typer bilder. En, det var bilder av mennesker. Mm. Skulle vi vurdere hvor attraktive de synes de menneskene på bildene var. Og så var det av bygninger. Og så fant han at det var ingen signifikant forskjell mellom arkitektstudenter og folk flest, for å kalle det, hvordan de evaluerte, altså alle synes de samme menneskene var stort sett de mest attraktive. Mm-hmm. Men når det kom til bygninger, så var det stikk motsatt. Ja. De byggene som arkitekter vurderte som mest attraktive, de kom lavest nederst på lista hos ikke-arkitekter. Hmm. Og så han at, han gjorde en sånn mer sofistikert analyse, og så han at jo lenger disse studentene hadde kommet ut i studieforløpet, jo mer forflyttet de seg bort fra hva slags type
arkitektur befolkningen liker. Mm. Og den samme studien gjorde, man repliserte det samme igjen 20 år senere av noen briter som tenkte, kan dette ha noe for seg liksom? Vi må replisere den studien her i Storbritannia, så fant de akkurat de samme funnene. Mm. En annen studie så skulle, den veldig morsom, det var et forskningsprosjekt. Man skulle, de satte arkitekter til å predikere hva slags arkitektur folk flest liker, og så satte de folk flest til å predikere hva slags arkitektur arkitekter liker. Og så viste det seg at folk flest var mye bedre til å predikere hva slags arkitektur arkitekter liker, mot vice versa. Men kan det være som arkitekter tilbake til, for det er jo sånn der, hvis, det er jo det som er sånn påfallende med veldig mange nordmenn, at man handler alt av interiør da, mm. på IKEA. Man kjøper kunst på IKEA, man kjøper møblene på IKEA, man henter kanskje en fancy sofa på Bolia. Mm. Det er ganske moderne, kjedelig, kjønnsløst, smakløst. Altså det er veldig lite egenart, det er jo veldig mange sin hjem. Det er jo en sånn saying også ut på Fornebu og på, kanskje på Tjuvholmen, sånn at man bor i en leilighet til 20 mil, og så har man IKEA-møbler på innsida. Mm. Det er sånn, det er sånn litt merkelig opplegg. Også det er sånn, så kan det, det er kanskje ikke så rart hvis det, arkitektene da, ser ned på befolkningen som type, men se, de kjøper jo disse møbler, de har denne smaken, de ser disse filmene, det er det folk flest liker. De kjøper IKEA, de spiser Grandiosa, og bor i en dyr bolig som ligger ved sjøen, ikke sant? Da kan vi jo tegne noe som ser litt IKEA ut da. Mm. Ja. Så det, det er jo en sånn logikk i, hvis du ser fra arkitektens ståsted da. Ja, vi skal bli liksom arkitekturens IKEA. Ja, ikke sant? Det er sånn, men det er sånn der, det kan jo, for det er jo litt sånn der, man ser jo på sånne jevne nordmenn som litt harri, kanskje, litt sånn der, de drar på harri ferier, kjøper harri ting, og spiser Grandiosa, og kjøper IKEA-møbler, og at det kanskje er noen fordommer der som gjør at man også kan tillate seg å bygge disse her, at man kommer unna med det på et vis, at ok, da setter vi bare opp, liksom, vi trenger ikke å sånn pynte disse byggene her, folk er fornøyd med det enkle, tydeligvis. Ja, ja det er det kanskje mulig, ja. Jeg tror det handler mer om på en måte ideologi, da. Men det, kan det tror jeg også. Jeg spiller jo bare, jeg tenker jo høyt her om liksom bare det, kan de tankene være tenkt? Ja, altså, jeg pleier å være forsiktig med å uttale meg om interiør, men mitt inntrykk er at det er, man overdriver litt hvor glad folk er ikke. Altså, for meg virker det som, når jeg er hjemme hos folk, så ser jeg at de kjøper en del sånn basic ting fra IKEA, men liksom også supplerer det med litt mer fine ting fra andre steder da. Det er mitt inntrykk, og jeg tror det rett og slett handler om at det er alt for dyrt å kjøpe alt, ikke sant? Ja. Men så ser jeg har vært på IKEA, altså jeg er jo blitt så gammel at jeg har vært innom IKEA helt siden 90-tallet da, så du ser jo siste årene hvor altså IKEA har endret seg. Ja, ja, ja. Hvis de bruker mye mer farger nå, det er ikke det bare de hvite og svarte tingene. Mm. De har liksom skap, så har de en sånne utskjæringer på døra. Og, så de, jeg tror de begynner å skjønne at man får flere kunder av å også bygge litt finere ting. Ja, du ser bare på de demoutstillingene, altså jeg tar jo meg bare sånn, faen, så flinke de er til å sette opp litt sånn type, skal vi si, husinteriør i drømmen til folk, da, på hytta, om det er en studentbolig, eller familiebolig, eller en gård. Ja. Jeg husker mamma og pappa så sa jo så på, sånn, på 90-tallet, så var det jo sånn, IKEA var jo bare noe rær, liksom. Du kjøpte noe så, for 200 kroner, og så satt det sammen, så varte det et og et halvt år, og så kastet du det. Alt var rær. Men så ble det en sånn estetisk og kvalitetsøkning, sånn gradvis med IKEA, faktisk. Ja, det er mitt inntrykk også. Jeg er ofte innom der, bare for titt, liksom kjøper veldig sjelden ting, men hva fikk derfor fikk vi sagt det. Ja, jeg bare kikker. Nei, altså, jeg synes de har, som sagt, det har blitt mye bedre. Det er fine ting. Ja, når vi flyttet for et par år siden til en større bolig, så kjøpte jeg en del ting der. Jeg synes de lager mye fint, og kvaliteten fortsatt er en del av gå, synes jeg. Når du monterer det, så vet du at, ok, det er kanskje blitt bedre, men dette er ikke noe som går i arv. Så det er mye som tyder på at et eller annet sted på veien her, så har det vært en ideologisk dreining. Og da begynner vi å se veldig makro, altså at institusjonene har begynt å se mer på
gå bort fra det klassisismen til, til det moderne. Vi har jo snakket om dette mange ganger i podcasten før med kunst, for eksempel. Mm. Så er jo også moderne kunst versus man skal si figurativ kunst, den klassiske kunsten, er jo også, har vi hatt mange debatter om, og det virker som arkitekt, skal vi si, arkitekturen har fulgt litt i samme bane som kunsten. Da. Bare at det er jo ikke noe særlig demokrati, det er ikke noe særlig demokratiske innspillsmuligheter når det kommer til arkitektur, virker det som. For det er stort sett når dette her kommer opp i mediene, eller i folks bevissthet, eller hvor de får vite om dette, så er man som regel kanskje på point of no return. Ja, altså det er jo altså veldig mye av den såkalte medvirkningsinstrumentene liksom, er jo bare spill for galleriet. Jeg kan ikke huske en eneste gang hvor liksom, et bygg er blitt endret fordi folk har sendt inn kommentarer på at det er for høyt eller for stygt. Eller, det er bare sånn, de arrangerer liksom, folkemøter og så møter ofte opp liksom, folk som bare sier ting og så får de noen svar og så bort med deg liksom. Og så er det sånn, du kan sende inn sånne innsigelser, og så det er liksom gjemt så godt inn i en sånn nettside med masse tekst og masse sånn byråkratisk språk og masse login her, trykk der, ikke sant? Og det blir så det er liksom, det er sånn, de prøver så godt de kan å forhindre med brukermedvirkning, er det noen ganger jeg har inntrykk av. Hvis du skal se på et større byggeprosjekt, hvis vi tar Oslo som et eksempel, og hvis du skal prøve å liksom finne ut, ok, men jeg lurer på hvordan dette blir seende ut, ja. Ikke sant? Så må du klikke deg gjennom sånn type 200 dokumenter, og 90% av de dokumentene er sånn, arkitekten har skrevet en setnings-e-post til byråkraten. Ok, jeg sender det til deg på mandag. Og det ligger ute, like uthevet som tegningen av hvordan det faktisk blir sendt ut. Altså, man blir fullstendig demotivert. Altså, det er jo, man forsøker jo å få folk til å ikke engasjere seg nærmest. Så du må klikke, og jeg gjør jo det veldig mye når jeg prøver å skrive på Facebook og sånn om hva man skal bygge, og jeg klikker og klikker og klikker og klikker og klikker, ikke sant, gjennom hundrevis av offentlige dokumenter for å, oi, der var det faktisk plutselig en tegning, ja. det er jo et demokratisk problem det her, når, og dette minner meg litt om sånn typ fra næringslivet eller fra det offentlige også, hvor du er med, hvor de ansatte skal få være med og bestemme eller komme med innspill. Skal du minne om liksom et arkitektprosjekt da. Ja. Skal sette opp en bygning, og så, kommer alle ansatte med sine innspill, og så sier de sjefene, ah, tusen takk, disse innspillene skal vi ta med oss i prosessen videre. Og det er sånn, altså i Schweiz vil jeg jo bare anta at med det kantonsystemet og det direkte demokratiet der, så sender du ut bunkevis med papirer til alle innbyggerne som må sette seg inn i forskjellige sakene. Skal man bygge dette? Skal vi oppgradere dette? Skal vi gjøre dette? Eller ja eller nei? Så folk må sette seg inn i sakene, og det her er liksom et litt omvendt demokrati, at du får lov til å komme i et innspill, men vi vet ikke helt hva det innspillet har vært. Vi vet ikke hvor det havner hen, hvor i neste ledd blir disse innspillene samlet inn og tatt liksom til bruk. Og så det er en sånn asymmetri i maktforholdet at beslutningstagere og kommuner og utbyggere forholder seg ikke til folket, mens det burde jo vært i veldig stor grad omvendt. At folket gir en tommel opp, dette her synes vi ser bra ut, kostnadene ser greie ut, og nytteverdien ser bra ut. Så dette går vi for. Stort sett så er man på sidelinjen, og så kan man påvirke det gjennom stemmesedlene sine, da, med kommunevalget i hvert fjerde år. Og da, hvem er det som stemmer på? Hvem er det som har stemt fram Nasjonalmuseet? Hvem er det som har stemt fram Bjørvika? Det er faktisk en interessant historie med akkurat Nasjonalmuseet, som illustrerer litt av poenget ditt. Det var jo den debatten om å bygge en ny Nasjonalmuseum har jo pågått siden 70-tallet, ikke sant? Så det var på et tidspunkt En kjent norsk arkitekt som tegnet nytt nasjonalmuseum. Det skulle ligge på Tullinløkka da, den gangen. Og så, dette var på 90-tallet. Og så, ikke sant, begeistret ingen. Og så var det noen som tegnet en sånn uoffisielt forslag. Jeg tror faktisk det var han, Peter Olsen,
inntil nylig milliardær. Han fikk en arkitekt å tegne et bygg i klassisk stil. Og så kjørte Aftenposten en sånn meningsmåling. Hvilken av disse to ville dere ha? Ville dere ha det moderne forslaget, eller ville dere ha Peter Olsen? Eller, ja, det, og så var det jo 70% sa jo at de ville ha klassiske, selvfølgelig. Mm. Men det ble jo fullstendig ignorert. Ikke sant? Så, og det var en jeg husker ikke hvem det var, men det var daværende kulturministeren sånn, som kom til, ja, det er fint, men vi kan jo ikke bygge sånn i dag. Så lurer jeg på, hvorfor kan vi ikke bygge sånn i dag? Ja. Hvorfor ikke det? Ja. Stor majoritet vil ha det. Kan man ikke trenge å underbygge det, fordi dette er historisk, og dette er gammelt, og dette hører ikke denne tiden til? Ja, altså, det bygget var jo, det skulle ligge på den der parkeringsplassen, ikke sant? På, mellom gamle Nasjonalgalleriet og Kulturhistorisk museum. Ikke sant? Det hadde vært mye mer stedstilpasset enn det der glassgrærene som de tegnet. Mm. Nei, det skulle vi ikke ha. Altså, det er jo, altså, det er det rart det blir et opprør. Men altså, hvordan kommer vi hit da? Sånn, uten å gå, ja, du kan gå så dypt i det du kan, men altså, hvordan kommer vi dit at både arkitekter, beslutningstagere, kommuner, politikere greier å tegne disse bygningene, altså Nasjonalmuseet som det grelligste eksempelet, moderne bygninger sammen med eldre bygninger, klassiske bygninger. Mm. Hvordan greier vi å komme fra ledd sted til sted til sted, for det er mange ledd dette går igjennom, før det i hele tatt blir satt en spade i jorda. Mm. Hva er det som skjer? Du var inne på ideologi i sted. Mm. Hva er ditt take på at vi har endt opp med så grelt bybilde med en blanding av flotte gamle bygninger og en byggetradisjon, med en haug av modernistiske bygg mellom. Mm. Altså, det begynte jo, altså, arkitekter i dag klager jo på at, ja, men liksom, at de er nærmest like stor offer de som befolkningen og arkitektropører og sånn, og de får ikke noe rom for arkitektur, et cetera. Og det kan være noe sant i det, men vi må huske på at det var de selv som i sin tid initierte dette. Da den modernistiske arkitekturen oppstod på 1920-1930-tallet, så var jo idealene, det var jo på en måte at man skulle utslette historien. Mm. Og det var jo en av hovedpersonene bak Bauhaus-bevegelsen, som var på en måte en forløper til modernismen, Walter Gropius, han sa jo til elevene sine, liksom, bare glem historie, begynn forfra med blanke ark. Så det var jo en sånn oppgjør, altså man skulle kvitte seg med all historie, man skulle kvitte seg med 2500 år med arkitekturhistorie, og man skulle bare, altså det viktigste var nærmest at man skulle gjøre hva enn arkitektur kunnskapen sa man skulle gjøre nå, man skulle bare gjøre det motsatte. Ornamenterte bygg, nei, vi skal bygge helt glatte bygg, ikke sant? Man skal ikke være høyt under taket, det skal være lavt under taket. Skal vi ha tak? Nei, vi skal ikke ha tak. Skal det være et godt, synlig inngangsparti? Nei, det skal vi ikke ha, ikke sant? Altså, en sånn anti-bevegelse, altså du skal gjøre stikk motsatte. Skal bare gjøre motsatte, ikke sant? For man skal, og så selger man det i ettertiden, nei, men dette var jo liksom den modernistiske, det kom hygienen og lys og luft, og det er bare pølsevev. Mm. Altså, de første modernistene, de var ikke vitenskapsfolk, de var ikke ingeniører, de var ikke teknologer, de var altså flere av dem, Corbusier, Mies van der Rohe, Gropius, ingen av dem hadde fullført arkitektutdanning. Jeg tror ikke Mies prøvde engang, han ble lært opp av faren sin som var snekkeren og sånn. Så de var ikke arkitekter engang, de ville bare markere seg, de ville liksom skape seg et navn, bygge seg en karriere, så en gyllen mulighet til å på en måte gå inn i historien. De har jo de gotiske skyskraperne på Manhattan fra 1800-tallet, altså, tror du det hadde vært mulig å bygge dem uten heis, uten radiator, uten elektrisitet? Hvis du ser på de bygårdene på Torshov, da,
ikke sant? Bygd før modernismen, vakker arkitektur, men de ble bygd med, store bakgårder, gårdsrom. De var innlagt bad. Det kom, altså, så det der med at forbedre arbeiderklassens levestandard, det var bare noe som lå i tiden. Mm. Det var liksom, altså, men har de ettertid solgt det som at dette er modernismens gave til befolkningen? Beklager, det var allerede under vei. Det eneste modernismen gjorde var å skrape vekk alt som har med estetikk å gjøre, alt som gjør arkitektur charmerende, trivelig. Det var liksom deres. Men er det sånn, fordi det er jo åpenbart i kunsten og det kreative og i arkitektur og alt, så er det jo plass til mange forskjellige uttrykk og ideologier, og liksom, du har det klassiske, du har det moderne, og at det er motkrefter her som går mot hverandre, og at det er en, sier seg selv, sånn skal det være. Men hvordan kommer det modernistiske så til de grader å bli styrende til dette her? Det er jo litt interessant at, liksom, at man skulle tro at det var kanskje en mix av krefter, at her bygger vi sånn og her bygger vi sånn, men hvordan greier det modernistiske og, og deres tilhengere og forkjempere å komme inn i maktkorridorene og ta, og der hvor beslutningene tas, og hvordan greier de ta eierskap til alt av dette her, byggekrav, miljø, alle disse bullshit-tingene som gjør at, som man bruker som argumenter og unnskyldninger for å ikke bygge fint. For på et eller annet tidspunkt så må jo modernismen som har greid å ta eierskap og komme inn i maktkorridoren i større grad enn, skal vi si, de tradisjonelle måten å bygge. Altså, jeg tror den viktigste grunnen til at modernismen fikk en sånn fotfeste og etter hvert så totaldominans som den har fått, er jo at den er ekstrem tilpassningsdyktig i forhold til oppdragsgiver. Ikke sant? Sånn Le Corbusier og Miss og alle disse, ikke sant? De var jo, altså de samarbeidet med hvem som helst. De hadde ingen hemninger, skrupler. Ikke sant? Miss prøvde først å bli Hitlers favorittarkitekt. Og han ble jo solgt inn av Goebbels, faktisk. Ja. Men Hitler fikk bedre kjemi med Albert Speer, da, og ble liksom kompis med han. Så og når Miss så at det løpet var kjørt, så emigrerte han til USA. Og sammen med Corbusier, som også var tilhenger av fascismen. Og så når det gikk liksom i dass etter krigen, så samarbeidet han med folk i Sovjet. Ikke sant? Og så dro han til USA, der samarbeidet han jo med kapitalister. Ikke sant? Og det var jo musikk, altså både, ikke sant, lutfattig Sovjetunion, bygge enkelt, bygge raskt, bygge, fjerne alt staffasje, bare enkle kasser, musikk i ørene til Sovjetunionen, som ville både bryte med kapitalismen, ville bryte med fortiden og så videre. Og så dro han til USA. Dette er musikk i ørene til kapitalister. Bygge enkelt, bygge billig, bare smelle opp noe kjapt, bygge kjempehøyt. Og er det tjene mer penger, selvfølgelig får modernismen fotfeste da. Det å tjene mer penger, også kunne man si at man også kan spare mer penger hvis man kommer på et offentlig plan, da, hvis man skal overbevise kommuner eller den type ting til å utvikle ting, at det her går mye fortere, det er mer kostnadseffektivt, og du får alle miljøstandardene du vil ha, mens et penere klassisk bygg tar litt mer tid, tar litt mer penger, at man kan bruke veldig mye sånne nesten logiske argumenter for å overbevise politikere og beslutningstagere til å få iverksatt disse modernistiske prosjektene. Da. Ja, da, det blir jo, ikke sant, det blir jo solgt, og det er jo, det, igjen, altså, det er jo en sånn underlig gjensidig effekt, da, ikke sant? Hvor arkitekter først serverer politikerne argumenter, ikke sant? Og så kommer politikerne med ønsker og krav og føringer, og så det blir jo det sies jo ofte at ja, men dette er for dyrt, kan ikke bygge sånn, dette er. Og så er det jo spørsmålet, da, liksom, hvordan regner du på det? Ja, for det konkrete enkeltprosjektet, så er det kanskje billigst å for utbygger tjener maksimere profitten ved å bygge noe kjapt og billig, billigst mulig, ikke sant? Gipsplater til vegg og sånne ting. Men også er det å regne, altså, men hvilken pris betaler da Norge på over tid for at landet blir styggere og styggere og styggere, og de nye bydelene blir utrolig uattraktive. Når en boligmangel er over,
hva sitter man igjen med da? Hvem er det som tar sakene sine og flytter vekk fra Løren først? Mm. Det de mest ressurssterke på Løren, som flytter da, da får de råd til å bo på Ullevål Hageby eller Frogner, ikke sant? Ja. Det bedre sted. Hva skjer med de stedene på sikt? Og hva slags kostnader har det for oss som samfunn? Og når du bygger billig skit, hvor lang holdbarhet har det? Og det har klimamessige konsekvenser, mm. og det koster oss som samfunn mye. Da må vi kanskje rive det, ikke sant? Dette er 30-40 år. Hvis jeg har bodd på Storo, altså jeg blir sånn, når de driver og bygde som på det verste, altså jeg blir helt sjokkert over hva de rev. Det var et bygd på slutten av 90-tallet, og så plutselig gikk jeg forbi en dag, begynte å rive det for de skulle bygge bygget. Hæ? Det er helt galskap. Det er en 20 år gammel bygg, rev de. Tenk på det CO2-trykket der da, som mange masser om. Ingen brydde seg. Alle var glade for at det ble revet. Det som kom var jo ikke noe bedre, men ingen brydde seg fordi det var stygt, ikke sant? Ja. Hadde det vært et vakkert bygg, så hadde det jo aldri vært. Altså folk hadde i hvert fall kjempet mot at det skulle bli revet, ikke sant? Og nå driver de og bygger i Nydalen, ikke sant? Det var en sånn stygt bygg fra 96 som allerede er revet. Mhm. Og så er det et bygg på hjørnet, altså sånn vis-a-vis med Storosenteret fra 80-tallet, skal rives. Ja. Ingen bryr seg, fordi det er stygt. Ja. Så er det også om 40 år, da, hvis noen begynner å rive liksom, Kvernebyen, da, mm. ikke sant? Obos har bygd et stort antall helt identiske grå blokker, er det noen som kommer til å kjempe for å bevare dem om 40 år, hvis noen vil rive dem for å bygge noe enda verre enn det, om mulig? Men hva er det som har skjedd etter de to verdenskrigene, hva gjelder arkitektur og smak og tanke på holdbarhet, at ting skal vare? For dette var noe jeg husker Asle Toje snakket om da vi hadde en av disse Europa-episodene hans, hvor vi snakket om polske og tyske slott, mm. hvordan man på 1700-1800-tallet bygde for fremtiden, at ting skulle stå i, det var prestisje at det skulle stå i mange, mange hundre år, for å vise hva slags styrke og hva som bodde disse menneskene, og hva slags fremtidsvyer de hadde, da, hvor stort de tenkte. Men hva er det som har skjedd etter 1. og 2. verdenskrig? Og man kan jo tilgi alt som er bygd de 10 første årene etter 2. verdenskrig. Selvfølgelig. Når alt er bomba i stykker og bodde seg ut som det gjør, så skjønner man, ok, selvfølgelig, det var et nødvendighet, men alt som har skjedd etter det, også i tillegg etter at vi har funnet oljepenger, mm. så er det sånn en byggetradisjon som har null sjel og null tradisjon. Mm. Hva skjedde etter verdenskrigene? Ja, hva skjedde? Det er et godt spørsmål. Jeg tror det har noe med igjen, altså, jeg tror det en del verdier som har blitt erstattet, og det er, jeg tror det er drevet fram av intellektuelle og kunstnere og av en grunn ofte franske. Altså, jeg leste en artikkel skrevet av en arkitekt som skrev at fram til altså på 1700-1800-tallet, det var liksom det at det skulle være nytt, det var liksom ikke noe ideal, det skulle være nytt. Mm. Man skulle bygge liksom noe som var varig. Yes. Ikke sant? Og det var liksom at man etterlignet fortidig arkitektur, var liksom, det var det man henvendte seg til, som inspirasjon. Mm. Ikke sant? Men så har vi fått den fikseringen på at det skal være nytt, det skal være for vår tid. Ikke sant? Og en konsekvens av det er at man bygger kortsiktig, da. Fordi det som er ofte, det som er nytt, er fort veldig utdatert også. Ja. Og da er det, når ingen er glad i det lenger, da er det lett for å rive det. Er det mange som bygger også, så at vi ser næringsbygg som skal ha en funksjon kanskje 20-30 år, som blir et sånt type smart hotell, hvor det bare skal være høy trafikk og masse profitt og AI og automatisert og en og andre, at man setter opp veldig mange, skal vi si, bygg med spesifikke funksjoner som kanskje bare har en varighet og er ment for å vare på kanskje et par ti år. Det er billig opp fordi de får tillatelse til det, og så er det nettopp det. De bygger ikke inn i varigheten. Det er ikke ment for å tjene hverken det bybildet eller det lange løpet, da. Nei, så, altså, de fleste utbyggere, da, om det værer seg næringsbygg eller boliger, eller hva det er, ikke sant? De har et styre, ikke sant? Og så er det aksjonærer. Og deres lojalitet er jo, ikke sant, til aksjonærene. Deres oppgave
er å tjene mest mulig for aksjonærene. De har ikke noe, det spiller ingen rolle om liksom den som er ansatt som leder personlig måtte være enig med arkitekturopprøret. Fordi han er ansatt, han måles på at dette byggeprosjektet her, det ga mest mulig avkastning for oss. Mm. Det er ingen aksjonærer som kjøper seg inn i et utbyggerselskap for at man er opptatt av at Norge skal bygges vakkert. Man gjør det for å investere pengene sine, man tror man tjener penger på det, ikke sant? Men er det kapitalismen som har båret fram modernismen? Som sagt, jeg tror modernisme er et budskap som appellerer til mange ulike ideologier. Men helt klart, altså det er jo, for de som er glad i å tjene penger, så er jo selvfølgelig en sånn budskap om at nei, men fasader er uvesentlige, arkitektur, stygt og pent er så subjektivt, det kan vi ikke snakke om. Mm. Selvfølgelig er dette er gavepakken, og arkitekter og politikere sier sånne ting. Det er gavepakke til de som vil tjene mest mulig penger. Politikernes, arkitekten selv sier at det er stygt og pent, det er subjektivt, så da kan vi bare bygge hva som helst, trenger ikke forholde oss til det hele tatt. Mm. Fordi det er subjektivt, påstått. Hvis vi tar et eksempel da, uten å liksom skulle, jeg er ikke så opptatt av å liksom, jeg tror ikke at alt som var før alltid så mye bedre liksom, men hvis vi tar Grünerløkka som et eksempel da, det var jo et stort område som var eid av Thorvald Meyer da, som den gata er oppkalt etter, og han, da han solgte tomten til andre utbyggere, så krevde han at han skulle ha siste ordet på hvordan byggene skulle se ut, for han var opptatt av at det skulle bygges vakkert. Og så på de premissene så solgte han tomtene til andre utbyggere. Og han ga store områder, for eksempel Birkelund og alle disse andre parkene på Grünerløkka, det ga han i gave til kommunen med den forutsetningen at her skal det være park. Ikke sant? Så har vi noen sånne, altså har vi en Petter Stordalen eller Stein-Erik Hagen eller hvem som helst som bryr seg om liksom at en ny bydel skal se pen ut? Mm. Altså du ser jo hva Stein-Erik Hagen har bygd på Skøyen. Mm. Det er jo bare, han prøvde å bygge så høyt som mulig og så billig som mulig for å tjene mest mulig penger. Hvilke bygge har du tenkt på da? Orklas hovedkontor på Skøyen. Ja, det der som ble sånn first price utgaven av det som ligger rett ved siden her, nemlig Røkke sin kasser. Ja, det er bare helt sånn grått, sjelløst høyhus. Ja. Ja, som bare er planta der bak noen sånne gamle bygård. Mm. Og så, for det er jo sånn, før så var det liksom, de mektigste bygde jo også bygninger som skulle stå igjen, og det ser vi jo i USA spesielt, altså alle disse gamle pengene som har bygd bygg, hvor navnet bærer bygget inn i evigheten da, på sett og vis, men det er jo rart at det er jo, jeg vet ikke om, det virker liksom Røkke kanskje hadde det i tankene med liksom de enorme kolossene, for det er jo ganske dyrt, jeg tror ikke det var noen sånn billige materialvalg og den type ting. Nei. Med Fornebuporten, mm. Men samtidig så er det jo en veldig sånn modernistisk tradisjon da, så det ser jeg jo, og det er det som er så trist med modernismen, synes jeg, at dette har jeg spekulert om mange ganger, at folk blir veldig positivt, overrasket og sjokkert over det nye. Mm. Så det modernismen gjør, tror jeg da, psykisk med mennesker, er at vi ser noe vi ikke har sett før, mm. Så blir vi litt, vi blir for bløffa da. Vi blir for bløffa, wow, dette her har jeg ikke sett før, det var nytt, spennende, wow, barcode. Mm. Jeg tror de fleste så barcode første gang og tenkte sånn, oi, dette her var jo litt, det så nesten litt internasjonalt ut, det så liksom noe nytt og spennende ut. Det ser ut som New York. Ja, det ser ut som noe som... ultimate komplimentet, ikke sant, for ordene? Ja. Ser ut som New York. Mindreverdighetskomplekse. Jeg tror ikke det er bare mindreverdighetskomplekse, vi kan komme tilbake til det også, men det er et eller annet med det som det moderne gir, er en slags kortsiktig rus av noe vi ikke har sett før, mm. Som har desto kortere levetid. Mm. For det er noe med det klassiske bygget, sånn, hvis du ser, går rundt på Frogner eller et eller annet, liksom de nye eksemplene som dere viser frem, at det er bygget ny arkitektur på gammel stil, så er det ikke noe sånn, du får ikke den samme sjokkeffekten, du synes det er veldig fint, men du tenker sånn, dette har jo kanskje vært her i 200-300 år, ok, det er fint, det er der, men det er noe med det moderne som gjør en sånn sjokkeffekt i oss, som vi tror vi blir litt amazed av der og da. Ja, absolutt. Og så er det desto kortere levetid. Jeg tror de aller fleste ser på barcode nå, som noe datert, som noe litt harrig, som noe
liksom en fremtidsvy som døde veldig fort. Og der, det tror jeg liksom det der liksom mitt problem med modernismen at det er litt som en ny bil som ikke et fett merke. Du blir ganske, det fett å kjøpe den der og da. Ja. Og så den ganske ordinær og etter hvert litt sånn litt trist å ha etterpå. Ja, altså, jeg tror det ofte mange arkitekter opptatt av. Og, altså, ikke sant? Skal du bygge vakkert, som du sier, ikke sant? Eller skal du gi folk wow-effekt? Ikke sant? Jeg kan også se modernistisk arkitektur og få den wow-følelsen. Mm. Wow! Men så tenker jeg, den wow-effekten går jo, den forsvinner jo etter 5 minutter. Ja. Hva sitter du igjen med da, når du ikke får wow-effekt? 5 måneder. Altså, jeg kan helt ærlig si at første gang jeg så operan, så tenkte jeg wow. Det var jo sånn, dette har jeg ikke sett før, det var jo stilig. Ja. Noen synes jeg operan ser bælharri ut. Altså, det begynner det hvite, det begynner å se ikke like hvitt ut. Det ser bare ikke, det ser ikke på like bra ut lenger. Nei. Fra mitt eget ståsted da, så var jeg i Schweiz nå, og da var jeg i Luzern. Mm. For alle som har vært i Luzern i Schweiz, så er det da, for de som ikke har vært der, beriktig å si, så er det da, nå kommer du fra togstasjonen, det første du merkte oppe i en slags ås da, er et svært slott. Mm. Så det er ikke så gammelt, det er fra, jeg tror det var 1700-1800-tallet, tror jeg. Mm. Og det har begynt masse påbygg, har sin historie selvfølgelig, men det slottet der oppe, det gir meg jo en, både en wow-effekt, men også, den tror jeg også er en skal vi si, en langvarig, det er ikke en operan i Oslo, sånn at noe du bare tar for gitt etter hvert. Det er et eller annet med det gamle som gir en tidløs gevinst, som det moderne ikke gjør. Ja. Ja, altså operan er jo, det er jo mange som synes den er, liker den, altså, og liksom, men så er jo den også blitt veldig sånn, ikke sant, man har jo forsøkt veldig hardt å kanonisere den, ikke sant? Altså man kjører den som, ikke sant, i forhold til turisme og sånn, ikke sant? Det blir så, når du kommer til Oslo, da må vel liksom gå og klatre på fasaden, på operan, ikke sant? Gå på toppen og så. Mm. Men så nå er jo Barcode på den ene siden, og så fjordutsikten er jo veldig flott. Det var ikke så bra utsikt lenger som før, fordi Barcode er blitt bygd, og så er det jo, alt er bare hvitt og grått, og liksom nå er det blitt en sånn skittent hvitt. Ja, det har det. Og så lurer jeg på, altså, men hva er det med bygget selv? Og hvis du ser baksiden, så ser det ut som et hvilke som er kjedelig kontorbygg. Ja. Så jeg tror folk synes det er veldig charmerende å kunne gå opp på bygget og sånn, og gå rundt og rundt. Jeg synes jeg også det, men ja, hvor vakkert er det egentlig? Altså, det fungerer jo kanskje der det er, men jeg håper man kan gå litt vekk fra den wow-effekten til å bygge mer vakkert, som du sier. Det gir deg kanskje ikke den der wow-effekten første gang du ser det, men du blir aldri lei av det, fordi det er pent å se på. Og her kommer det også til at hvis du bygger klassisk pent og vakkert, og noe som er i tråd med resten av bybildet, så får utbyggerne, eller skal vi si arkitektene, de som står bak, får en mindre wow-effekt selv. Og dette har du snakket om, Espen Goffeng, en veldig bra podcast du gjorde hos han i fjor. Ja. Denne her arkitekter tegner for andre arkitekter. Mm. Og hvis du tegner noe på Frogner som ser ut som det gamle på Frogner, får ikke noe wow-effekt av dette her av dine kollegaer. Tegner du fuckings operan nede i Bjørvika der? Klart er det hylles og besett liksom av andre arkitekter i utlandet, og det er ikke bare wow-effekt for folka, men også for arkitektene selv er det jo en viss verdi å skille seg ut og skape noe originalt. Mm. Ja, absolutt. Og jeg var på en debatt, deltok i en sånn debatt for, i fjor, var jeg og blant annet en arkitekt som satt i panelet, og den arkitekten sa, ja, men du skjønner jo at det er den type arkitekturen som dere arkitektorer vil ha. Altså, jeg kan ikke tegne sånn. Altså, hvis Obos kommer til meg, eller en annen utbygger kommer til meg og sier, bygg 100 boliger, og jeg tegner noe i klassisk stil, får ikke det gjennom, vet du. Nei. Og så var det en som sa, ja, har du noen gang prøvd? Nei. Ikke sant? Så de prøver jo ikke engang, nettopp litt for det du sier, fordi de henvender seg først og fremst til sine kolleger. Det er nærmest noe suspekt, ikke sant, over at man tegner noe som vanlig, ikke sant, gjengse mann på gata liker. Mm. Litt sånn, ok, er det, ikke sant? Og spesielt hvis du tegner noe som er inspirert av ikke-modernistisk arkitektur, ja, nå begynner jo det å endre seg litt da, heldigvis, men
siste 100 årene, så du blir jo, det er jo som, ikke sant, profesjonell selvmord å tegne noe som ikke er modernistisk. For det er et eller annet uoriginalt med det, og jeg tror det liksom gjør litt vondt å lage noe som kanskje er veldig vakkert, storslaget, men klassisk, at det er noe, alltid noe uoriginalt over det, for det er gjort før. Mm. Og det tror jeg kanskje byr den type kreativ menneske litt imot, da, for det er noe, et eller annet, du har lyst til å skape noe som står igjen, du har lyst til å skape noe for deg selv, og fordi du skal imponere, og da er det liksom, hva originalt er det jeg kan gjøre her? Sånn for eksempel operan er et forsøk på det. Ja, altså, jeg tror det syvende og siste, så tror jeg det handler om indoktrinering i en ideologi. Jeg tror, altså, man går på arkitektutdanningen, og så blir man fortalt, ikke sant, at alt annet enn modernisme er fortidig, og det er harri å bygge noe annet, det er feil, det er fortidig, det er tilbakeskundet, det er reaksjonært, ikke sant, man klistrer masse negative navnelapper på alt annet enn modernismen, og så du kan kopiere, ikke sant, det gjøres jo hele tiden, du kan kopiere Corbusier, eller Miss, eller en eller annen modernist, så bygget ditt ser ut som det er fra 50-60-tallet, det er ikke noe problem, da får du applaus. Men hvis du kopierer noe fra, si 1930 da, modernisme fra 1930, superfint, kjempekult. Ja. Alle andre arkitekter applauderer. Tegner du noe fra et klassisk bygg fra 1929, da er det fortidig, da er det reaksjonær. Mm. Ikke sant? Så ren ideologi, og så er det ganske få arkitekter som stiller noen spørsmålstegn ved det de har lært. Ikke sant? De kaller det fag. Det er egentlig bare, det er bare dogmer. Igjen, altså det, jeg håper det, at det er i ferd med å endre seg, men i 100 år så har det vært noe suspekt over å skulle tegne noe folk som liker. Så, ikke sant? Arkitektur skal provosere arkitektur, ikke sant? Du skal utfordre. Kan ikke du faen meg provosere på det jævla galleriet ditt da, i stedet for bybildet? Det er for jævla mange arenaer du kan provosere på, men må du liksom plage oss med? Ja, altså, har befolkningen noen gang bedt om at deres daglige omgivelse skal være provoserende? Det er de som skal leve med det. Har de bedt om å ha noe provoserende rundt seg? Hva er det beste med å bo her, synes du? Nei, det er så utrolig, bare jeg går til jobb og bare kjenner på den provokasjonen av arkitektur. Ja. Åh, fy faen, det vokser bare, da kjenner jeg bare. Åh, ikke sant? Ja. Da lever jeg, ass! Ja, det er 4. januar, og det er snøkaos, og jeg er forsinket på jobb, for det tok så sykt langt å levere barnet i barnehagen. Ja. Og så kom den provoserende bygget opp. Åh, nydelig. Du gjorde dagen min, ass. Sånn det er det jeg trenger. Jeg var liksom prikken over igjen, fikk det provoserende bygget i fleisen, rett før jeg gikk inn på kontoret mitt. Tusen takk, arkitekter. Men hva var det jeg tenkte på her nettopp? Jeg hadde flere tanker i huet, og så hadde vi det så morsomt, så da glemte jeg det. Men signalbygg, det var det jeg tenkte på. Det er denne her jakten etter å skape noe originalt og noe nytt, og hvordan selge det inn til kanskje de som skal beslutte dette her til politikere, så er det dette her signalbygg-ordet dukker opp mange ganger. Ja. Og det er altså bare et sånt bullshit-ord, er det ikke det? Som bare for å få gjennom noe, for å kalle noe som skal stikke ut i bybildet, så er det sånn, ja, dette er signalbygg. Ja, ja altså, ja. Hva er det man vil signalisere, er jo et spørsmål. Altså, det er jo et ord som er blitt brukt som det startet jo med en sånn markedsføringstriks. Hørte så flott ut. Men vi må jo ha signalbygg. Og jo mindre byen er, jo mer er politikerne der opptatt av å få et signalbygg. Man må ha et signalbygg. Mm. Og så altså, ikke sant? Du har bygg som, altså hvis man tenker at signalbygg, at det skal signalisere et eller annet da, ikke sant? Hvis du er for eksempel i Paris da, for å ta det kanskje mest berømte eksempelet, så har du kan se Eiffeltårnet fra mange steder i byen, og den kan du på en måte orientere deg etter. Og hvis jeg går i den retningen,
fordi den butikken der ligger jo ganske nærme Eiffeltårnet, så hvis jeg går mot Eiffeltårnet, ikke sant, nå har vi jo Google Maps alle da, men frem til nylig, så, ikke sant, så var det sånn, du kunne altså Eiffeltårnet signaliserte et eller annet, det hadde en praktisk funktion at den kunne orientere deg etter det. Mm. Ikke sant? Og en del andre Stortinget kongehuset er jo veldig sånn signalstrekning ja. Nesten da, sånn dette er der bor kongen og her de folkevalgte. Ja, ikke sant? Ja. Mm. Og så det ordet i nyere tid bare blitt brukt som markedsføringstriks. Og det hørtes så kult ut og signalbygg. Og liksom så det liksom en sånn veldig sånn stor forventning til sånn små gjerne sånn små kommuner og bygder som sliter med fraflytning. Der setter politikerne sin lit til at signalbygg, det skal liksom snu. Hvis vi får opp et kult signalbygg, helst tegnet av Snøhetta, så da blir det vekst, da strømmer turistene til, og det ikke måte på hva et signalbygg skal gjøre for bygda vår. Og så bygger disse signalbyggene, og så skjer ingenting. Fordi folk blåser i de der signalbyggene. Har du tenkt over sånn der i populærkulturen, hva jeg tenkte på i sted her også, at gjerne filmer og sånt, og så ser du, det veldig sånn påfallende, og det sikkert også for at seeren skal kunne kjøpe at boligen stemmer overens med personligheten til karakteren, eller den settingen de er i. Så hvis det er en familie, så er det ofte kanskje sånn, som lever med helt vanlige jobber, så er det en typ leilighet, eller et helt vanlig enebolig. Mm. Hvis du møter noen besteforeldre, så bor de alltid i et koselig hus. Ikke sant? De bor ikke, det ikke en sånn stusselig toroms på løren, liksom. Det er koselig hus. Mm. Mens den vellykkede rike, den som skal finansiere eventyr, eller et eller annet som har noe makt, eller setter i gang ting, bor på et slott eller gods. Han samler på kunst. Mm. Yeah. Den onde bor utelukkende alltid i et sånt funkiskompleks. Sånn funkiskompleks med underjordisk garasje, og sånt, kanskje noen utsikt, men det bare sånn, det kaldt, det mørkt, det hardt, det ikke noe interiør, det liksom lange korridorer. Ja. Og, det sånn, og det ofte i populærkulturen bare fremstilt som det onde. Så det det, og det vel det som folk oppdager sakte men sikkert også, og som ligger litt latent, men det sånn litt usakelig å dra fram i debatter og fagdebatter rundt arkitektur, men det jo en sånn følelse av det gode mot det onde her. At liksom, hvem disse onde kreftene som greier å skape bybildet? Så hvordan det mulig å få Nasjonalmuseet til å se sånn ut? Ja. I tillegg til å være, så hadde det vært en modernistisk liksom, landsby, ok, det bare føyer seg inn av modernistisk bydel, som vi bare opprettet, men det jo midt inne i masse gamle fine ting. Det Vestbanen, ikke sant? Du har ikke brygge, det bare... Nei, det jo... Ja, det et godt poeng, ikke sant? Hvis du har sett American Psycho, da. Altså, alle skurker i filmer, de bor i sånn en leilighet som ser ut som kåken til Patrick Bateman, ikke sant? Ja. Og hvis du har sett Clockwork Orange, Stanley Kubrick, så ser du jo liksom fremtidsdystopien. Alle byggene er sånn modernistiske betongbygg. Mm. Du ser ett tradisjonelt bygg i hele filmen, hvis du legger merke til det. Og det et teater som mobben raserer. jeg har ikke lest bakgrunnen, men jeg tror ikke det tilfellig. Det Stanley Kubrick som har laget den filmen. Hæ. Her det gjennomtenkt, ikke sant? men det jo interessant det med Nasjonalmuseet, fordi det jo Norges, jeg tror det Norges dyreste enkeltbygg. Den kostet litt over 6 milliarder kroner. Og arkitekter sier jo ofte, ja, men ikke kritisere oss, ikke skyt på oss. Vi har ikke noe spillerom, vi har ikke noe rom for arkitektur. Ikke sant? Og så jo det bygget der da, et eksempel på vanvittig budsjett, og de hyret inn en stjernearkitekt fra Tyskland, som fikk fritt spillerom. Hva klarte han å lage? Stjernearkitekt altså, fra Tyskland? Og så greier vi ikke å tegne dette her selv. Ikke sant? Altså... Responsanalyse, profesjonell analysebyrå, gjorde en meningsmåling hos den norske befolkning. 2/3 av befolkningen synes det bygget stygt. Det må være mer.
Jeg nekter også at det så lavt. I den undersøkelsen så var det sånn cirka 65-66% sa at det bygget der er stygt. Og da er det sånn, hvis det er sånn, hvis det er en grad fra 1 til 5 da, så er det sånn, da er det hvis det bare, hvem er det som synes det er fint? Det er sikkert mange som ikke har noen mening. Ja. Du tar med, altså, hallo, hvem er det som står og ser på Nasjonalmuseet bare, herregud, fy faen for et prakt. Herregud, jeg blir helt rørt det. Det ser ut som et bomberom, rett og slett. Men det ser ut som noe skulle være bygget under bakken, og så er det bare trukket opp. Ja, ikke sant, ja. Ja, men det, er jo, du kan jo spørre, altså det er... Og så sier de, altså jeg hører så mye dumt, altså jeg liker Nasjonalmuseet, og hvorfor det? Ja, fordi de har laget en sånn man kan sitte på utsiden. Altså jeg, sitte på, er det bra nok for deg? så genialt, arkitekten tegner litt sånn utstikk, sånn man kan sitte der og se ut på sjøen liksom, og når det er en fin, man må klare Sølmer noe bedre enn at det går an å sitte. Liksom. Jeg vet ikke, er det noe særlig med hygge rundt der? Er det noen kaféer og restauranter og barer liksom bortover Nasjonalmuseet? Er det ikke bare vegg? Ja, altså du tenker på oppe liksom, mot Kort Adlersgate? Nei, nå tenker jeg fra liksom Saga Kino og Klingberg Kino forbi Vestbanen til Aker Brygge der, når du går forbi. Nei, det er jo den store åpne plassen da, foran og ved siden av rådhuset. Ja. Så, og så kommer du jo, blir du møtt med den grå kassa da. Ja. Med en sånn der underlig sånn teaterskjene på fasaden. Jeg vet ikke hva, hva greia det er. Har du sett det? Det stikker liksom, litt sånn inn, en sånn firkant som er litt sånn tilbaketrukket. Mm. Det er sikkert en eller annen veldig genial idé bak det, som ingen andre enn arkitekten skjønner. Men det er jo trist da, at altså både, som jo arkitekturopprøret skal ha stor ære for, at det nå har blitt en stor offentlig debatt, mer og mer, med bevissthet, og folk er opptatt av dette, og nå greier det som det, og det er ofte det som mangler, er jo folk som er flinkere enn selv til å sette ord på det som er problemet i samfunnet. Mm. Det er jo det som er ofte vanskelig for folk, og bare sånn, det er et eller annet, jeg liker ikke dette, men jeg kan ikke diskutere det med en utbyggerarkitekt, for de har en bedre bevisbyrde og bedre ordforråd enn meg. Mm. Men når arkitekturopprøret kommer der, så blir det mer, men allikevel så er det igjen da, det er jo sånn post-mortem, det er sånn point of no return, så kommer debatten inn for sent, og hvis det er sant at Nasjonalmuseet er det dyreste enkeltbygget bygget i Norge, 6 milliarder, hvorfor er det ingen folkeinvolvering, altså om folk i Oslo eller i Norge, altså noen avstemninger, noen modeller, noen form for demokratisk påvirkning. Mm. Hvordan skal egentlig folk kunne påvirke om så det er å stemme på et parti? Ingen av partiene som gikk til valg på den ene eller andre modellen, eller hva det skulle koste, eller hvordan det skulle se. Altså, så det er null demokratisk påvirkning, og man ender opp med et bygg som jeg tror langt mer enn 67% av befolkningen ikke synes er fin. Mm, ja. Nei, altså, arkitekter hater den ideen, ikke sant? Ha en folkeavstemning. Ja, og, ikke sant? Så sier de, nei, men skal vi dra inn mannen og kvinnen på gata og tegne et bygg? Det går jo ikke. Nei, det er ingen som sier det. Man kan utlyse en arkitektkonkurranse, og så kan man kreve at minst ett av forslagene skal være tegnet i tradisjonell stil, fordi vi har indikasjon på at mange synes det er fint. Og så kan profesjonelle arkitekter tegne det, møte de samme kravene til andre forhold som ikke har noe med estetikk å gjøre, men det skal bygges som et klassisk eller tradisjonell bygg. Og så kan man kjøre meningsmåling på 2 eller 3 alternativer. Men det er derfor de er så negative. De vet at det tradisjonelle alternativet vil vinne hver eneste gang. Det er grunnen til at arkitekter er så negative til ideen om folkeavstemning. Og de har solgt det argumentet til politikere at man skal ha en armlengdes avstand til kunsten. Politikere skal ikke blande seg inn i kunsten. Ja. Og så går politikere og liksom, gjentar det som standardfrase. Jeg har snakket med politikere i Oslo. Liksom. Altså, det har jo vært snakk om at Oslofilharmonien skal få sin eget konserthus. Og så har jeg lufta den ideen. Det er jo veldig tidlig, og så er det ikke noe bestemt noe som helst, helt, men jeg har sagt det liksom, hva med folkeavstemning da? Si at man skal ha minst ett forslag i tradisjonell stil, og så, som er tegnet av profesjonelle arkitekter, i møte kommer alle de andre ønskene og kravene ellers, skal være tradisjonell stil, og så kjører vi en meningsmåling
hos befolkningen i hele Norge, i og med at dette Norges hovedstad. Nei, det kan vi ikke gjøre. Nei. Altså, her har politikere da godkjent bygg etter bygg etter bygg etter bygg som folk hater. Munch-museet, ikke sant? Det er kanskje det aller verste eksempelet på det. Litt mindre prosjekter, ikke sant? Så var det mye bråk rundt Voldsløkka skole, ikke sant? Som var masse bråk rundt i fjor. De godkjenner og godkjenner og godkjenner, og det ene bygget etter det andre blir mer mislykt, ikke sant? Så hvorfor ikke prøve noe nytt? Nei, det skal vi ikke gjøre. Men liksom, hvis, når folk er så uttakt med, altså med politikerne som bestemmer dette her, så må vi stille seg, det er jo de samme folkene som har stemt fram det partiet, for det er jo, det partiet som har fått flest stemmer som sitter og tar disse beslutningene. Er det ikke det? Som sitter i byråden, eller jeg vet ikke hvem er som tar disse beslutningene. Ja, man skal vel ha flertall og sånn, altså, jeg vet ærlig talt, jeg prøver, liksom, det har liksom vært en av mine kjepphester, hele engasjementet, hvem sin skyld er det? Mm. Altså, du klarer, altså politikere, selv vet ikke. Men hvem sitter med ansvaret? Altså, hva er det lengste du har kommet av? Altså, jeg har hatt politikere som har sendt meg melding på Facebook, og så liksom privat på Messenger, og så, jeg er helt enig, men hva skal jeg gjøre da? Skriver en politiker liksom, og sier, hæ? Altså, er ikke du politikeren av oss to? Skal jeg fortelle deg hva du skal gjøre? Men kan det være at det, altså, hvis du sitter, hvis du og jeg er valgt inn da, i et eller annet kommunestyre, jeg vet ikke hvem som tar de beslutningene her, men på en gitt tid da, 3-4 år, og så er det da at prosessene kommer til politikerne som må da ta stilling til at dette er det vi skal gjøre, dette er blitt banka tidligere. Mm. Nå må du bare si, skal det koste 4,5 eller 5 milliarder, og skal vi ha handicap-ord, hvor mange skal vi ha, og er du fornøyd med miljøsertifiseringen og så videre? Er det liksom, kommer det også så sent på bordet til politikerne, så må vi gå enda lengre tilbake. Jeg tenker, må det finnes noe sånn papirspor, en paper trail på prosessen av når er det ok, vi skal ha Nasjonalmuseet, hvor skal det ligge? Der skal det ligge, greit, da har vi banket det. Mm-hmm. Hvor det må jo være dokumentert, den kommunikasjonen som sakte men sikkert gjennom mange år sikkert avgjør lokalisjon, utseende, funksjonalitet, omfang, pris. Alt dette her må jo ligge dokumentert et eller annet sted. Noen vet! Ja, altså, politikere vil helst, ikke sant, de vil helst ikke bestemme noe annet enn økonomien i det. Ikke sant? Politikere vil skyve ansvaret over på noen andre. De vil ikke, i hvert fall ikke blande seg bort i estetikk, selv om de vet at det går gærent gang på gang. Så hva, de oppnevner en sånn kommitté, arkitektkonkurranse, og så er det 5-6 personer, eller et eller annet sånt, som sitter i en sånn jury. Det er 90% av dem er arkitekter. Og så har de ulike forslag, da, og så velger de en vinner, kårer en vinner. Og så gir de politikerne, dette skal vi bygge. Og så sier politikerne, ja vel. Ok, så hvis det er en legitim jury da, som sitter der og tar disse vurderingene, det er jo der høres det mye av makten og beslutningene tas, som gjør at politikerne egentlig bare skal tomle videre. Liksom, det er ingen politiker som kan tenke, har liksom, det faller ikke vedkommende inn og tenke, dette vi har jo prøvd, dette er noe mange funker ikke helt, folk blir misfornøyde, liksom. Meningsmålinger viser at 80% av Norges befolkning misliker Munch-museet. Kanskje vi skal gjøre noe annet? Kanskje vi skal involvere oss på en litt mer direkte måte? Ingen som tenker det, ikke sant? Det er ingen vilje. Kan det være at de backer det moderne looket nå, da? At de liker barcode, synes operan så fett ut, og at ja, altså alt av OBOS og selvvåg-prosjekter, det er helt topp det. Det, ja, altså, ikke, det er at det ikke er noe særlig smak og meninger om det, at man ikke ser noe estetisk, eller bare ser rent og slett pragmatisk og økonomisk på det. Ja, altså, du har jo hatt noen politikere i for eksempel Oslo, da, og for så vidt Trondheim, og sånt, som har veldig sterke meninger at du skal bygge moderne arkitektur. Men liksom, mitt inntrykk er at store flertallet, politikerne, de har ingen mening om det, og hvis de har noen mening om det, så tør de ikke de å si hva de mener. Ja. De har en sånn 5-6 standardkommentarer som de serverer deg gang på gang. Stygt og pent er subjektivt, her må vi stole på fagfolk, ikke sant? Altså, du får sånne svar, og så etter det så bare ser de rart på deg hvis du ikke er fornøyd med de svarene. Det er liksom min erfaring, og så er det... Ja, så jeg tror det er hovedproblemet.
det manglende interesse hos politikere og manglende vilje. Det som for å få de beste politikerne, vi trenger fryktelig mange av dem hvis det på fylkesnivå og kommunenivå og skal ha byråkrater og inn på Stortinget, så det sånn, ja, de burde kanskje ikke ha, vi burde kanskje ikke forvente at de skal ha, det må jo være noen ledd før det, noen, og det der, den missing linken den folkevurderingen, det folkeinnspillet, mellom denne juryen, som jo også virker veldig, skal vi si, fagstyrt, elitistisk, veldig homogen, da, hvor du slipper til veldig lite ytre meninger. Eller andre, altså at det er et veldig homogent utvalg, da. Så det der, altså man skal kanskje ikke forvente politikerne at de skal både, at de skal ha kunne arkitektur, eller kunne ta beslutninger, og det, selvfølgelig kan de det. Altså, det er jo ingen som sier at liksom, kommunalministeren eller kulturministeren skal sitte og velge sin personlige smak. Så når man etterspør mer engasjement på estetikk fra politikere, så kan man, ikke sant, politikere uttaler seg om alt mulig de egentlig ikke har greie på. Helsevesenet, skolesystemet, skatt. Det er veldig få politikere som er utdannet kirurger, som mener veldig mye om hvordan et sykehus skal være. Ytterst få politikere som er utdannet lærere, som likevel har sterke formeninger om, ikke sant? Og så videre. Men hva gjør de? Jo, de baserer seg på et kunnskapsgrunnlag. Ikke sant? Og vi har, og det kan genereres mer, og vi har allerede kunnskapsgrunnlag på hva slags type arkitektur befolkningen liker. Men den kunnskapen vi har lagt det fram for dem, vil ikke ha noe med å gjøre. Vi kan med det gjøre. Ikke sant? Hvis vi ser bare et kjapt eksempel til hvordan i stedet det kan gjøres, da, ikke sant? I Göteborg, så er det, nå er det sosialdemokratene som sitter i byrådet. Der hadde de, der i forkant av at de kom til makt, så gjorde en universitetet i Göteborg en undersøkelse hvor de kartla politiske holdninger hos befolkningen. Og så var det det med arkitektur, da. Ikke sant? Selvfølgelig, et stort flertall foretrakk tradisjonal arkitektur, og så skulle de rangere hvor viktig er den saken av, jeg tror det var 35 politiske saker. Dette kom nummer 6. Så dette er noe folk rangerte som ganske viktig. Altså 6 arkitektur, det er ganske høyt. Og så sa politikerne, okay, da har vi en viss kunnskapsgrunnlag. Flertallet hos folk i Göteborg, de vil ha tradisjonal arkitektur. Da går vi på valg at vi skal bygge tradisjonell Göteborg-arkitektur. Og så vant de. Og hva gjør de nå? De sier, de har sagt til utbyggerne, de skal bygge tradisjonell arkitektur. Modernistisk arkitektur, det skal vi ikke ha på en stund. Det avvises. Og så, hva skjer da? Hva gjør utbyggerne da? Legger de seg ned og dør? Går de kunk? Hva gjør de? Nei, de sier, det er et utbyggerselskap som skulle bygge svært boligområde i, sentralt i Göteborg. JM Bygg, etter de opererer i Norge også. De bygger noen av de fæleste kassene du ser. Det er JM Bygg som står bak. Okay. I Göteborg så skulle de bygge, og så sa kommunen, nei, sorry, vi må bygge klassisk arkitektur. Og så, hva gjorde de da? Dreit i hele greia? Nei, de sa, ja, det kan vi gjøre. Dette blir en fin, nå siterer jeg, dette blir en fin utfordring for oss og våre arkitekter. Ingen som døde, ingen som gikk kunk, det er ikke for dyrt å bygge pent. Ikke sant? Så når det kommer krav, så føyer det seg. Men arkitektene i Göteborg, de arrangerte, det er jo en sånn møte, som en sånn krisemøte. De kalte det selv for et krisemøte, ja. Hvor de skulle finne hvordan skal vi håndtere dette her. Ja, hvordan kan vi sabotere denne? Ja, ja. Så senest i forrige uke sa han, Johannes Hulter, som er byråd for byutvikling i Göteborg, han sa et annet prosjekt, de hadde, nei, nå skal bygge klassisk, ikke, glem det, kommer ingen vei med dette her. Vi kan ikke bygge kasser, vi skal ha kvartaler, vi skal ha kvartalstruktur, og vi skal ha vakre fasader i klassisk Göteborg-stil. Utbyggeren sa, ok, no problemo. Så, ikke sant? Så, har det blitt prøvd i Norge? Nei. For å ta et helt nytt eksempel fra Lillehammer, da. Bane Nord, offentlig eid, ikke sant? De har en tomt rett bak togstasjonen i Lillehammer. Har de
skal de bygge kontorbygg. Jeg tror det mest til seg selv, faktisk. Svær greie, fullstendig ansiktsløs, kjedelig glassgreie, med noe tre rammer rundt. Det ble massiv motstand når de planlet, ikke sant? Og det ble oppstartet, det ble laget selvfølgelig en sånn lokal aksjonsgruppe mot, og, ikke sant? De arrangerte folkemøte, rant inn med kronikker i lokalavisen, dette vil vi ikke ha, dette for svært, dette for stygt, dette, ikke sant? Og så kommer de, nei, men folk jo alltid negative til utvikling, ikke sant? Sa de. Og det som, det her er liksom, som skjedde morsomt, det var en nyutdannet arkitekt fra NTNU, så han en av de første på 100 år til å ta utdanningen sin på klassisk arkitektur. Han tegnet på eget initiativ et klassisk forslag som var akkurat samme kostnadsramme som Bane NORs prosjekt, og akkurat like effektivt sånn i forhold til hvor mye kontorplass man får ut av det og sånn. Men det hadde vært inspirert av klassisk Lillehammer-arkitektur. Og så kjørte, og så ble det presentert på et folkemøte, og så kjørte lokalavisen en meningsmåling. 83% ville ha det alternative forslaget, og det rant inn med kronikker fra vanlige folk i lokalavisen. Dette vil vi ha, dette kjenner vi oss igjen i, bygg dette, hvorfor kan vi ikke bygge dette? Ok, jeg trodde folk var så negative til utviklingen. Ja. Det er ikke det. De vil bare at utviklingen skal skje på en måte som de trives med. Ja. Sånn at, så det med, og det er det sånn ukjent potensialet for smarte utviklere, ikke sant? At de ser ikke estetikk som instrument for å redusere konflikt med lokalbefolkningen. Ikke sant? Mm. Hvis de bygger noe fint, så møter de mye mindre motstand. Det er større sannsynlighet for at de får prosjektet sitt godkjent. Det er større sannsynlighet for at det går kjappere, så da slipper kommunen å forholde seg til altså klagene. Men nei, her skal man bygge noe stygt, og man skal liksom... Og så kan det til og med hende at når det hader ut i tid, fordi det er så mye motstand hos lokalbefolkningen, så kan det faktisk hende at det ender opp med å bli enda dyrere enn det hadde blitt, hvis man bare tegnet noe skikkelig fint som lokalbefolkningen hadde blitt forelsket i. Mm. Så er det så at noen ganger så tenker jeg, dette er veldig kortsiktig, altså de forstår ikke hvordan de skal helt gå fram. Men hvor mye skyldene har egentlig liksom utbyggerne her, altså, eller hvor mye ansvar har utbyggerne her? La oss ta den store stygge ulven da. Altså, hvor mye ansvar har OBOS for at Oslo ser ut som det gjør nå, og hele Fornebu? Altså, hvor mye ansvar sånn estetisk sett har OBOS egentlig? OBOS er jo den største sinneren av to grunner. Det er de som bygger mest. To, det er de som har holdt på lengst, ikke sant? OBOS ble jo startet på 30-tallet. Men er de noe så mye verre enn alle andre? Nei, det mener jeg ikke. Er de noe bedre? Nei, det er de ikke. OBOS, de kaller seg boligbyggelag, men det er jo bare en AS, ikke sant? Altså, de driver jo som en vanlig business. Det er ikke stiftelse. Ja. Det kan gå til henne. Men de driver jo akkurat som alle andre private utbyggere. Ja. Selvåg og... Nordre og alle disse andre, ikke sant? Ja, de er en medlemsorganisasjon som er Norges største boligbyggelag, har 250 000 boliger under forvaltning, over 600 000 medlemmer. Og så har de jo en historie om at det var jo statlig helt til... Ja, her ble det spurt, skal jeg spørre ChatGPT, kan du gi meg... Hold an her nå. Ja. Klippe vekk det der. Ja, men da har vi ChatGPT ved et svar, vet du. Ja. OBOS ble grunnlagt i 1929 som et boligbyggelag i Oslo for å hjelpe folk med å skaffe rimelige boliger i en tid med boligmangel. Initiativet kom fra fagbevegelsen og Oslo kommune som ønsket å løse den akutte boligsituasjonen for arbeiderklassen. OBOS har siden vokst og blitt Norges største boligforvalter med et stort eiendomsmarked og samfunnsengasjement. Det siste, hvor faen, ChatGPT, hvor har du det siste fra?
Men Obos vant en pris denne uka faktisk. Du verden. Ja. Vet du hva de fikk pris for? Ja, det må være noe... Jeg husker ikke navnet på den prisen, den var veldig langt, men de fikk pris for å være veldig kort da, det selskapet som har tjent mest penger. Grattis! Endelig en relevant pris som de har gjort seg fortjent til. Det matcher jo litt den stilen til Martin Melland og Daniel Sinrai. Da. Det virker som to ordentlige onkelskruer begge to. Kompromissløse businessmenn. Ja, ja, altså Audun Eng da, som startet arkitektropprør i Norge, som er dessverre gått bort nå, som du har hatt som gjest før. Mm. Han jobbet jo som jurist for Obos, og så hørte han at Martin Melland hadde planlagt å sanere, rive hele Grünerløkka. Og de var jo godt i gang, de har revet mye på Grünerløkka faktisk. Men han gikk dør til dør, banket på hos folk. Vet du hva Obos skal gjøre? De skal rive bygårdene deres. Fy faen. Og da ble det jo et opprør da, som gjorde at den rivingen og Grünerløkka ble stoppet, og man fikk heller noe som heter byens fornyelse, hvor du fikk oppgradert standarden til leilighetene på Grünerløkka. Så, så Audun Eng var jo en veldig viktig sentral person for å redde Grünerløkka. Så det var det tidligere Obos-sjefen ville, og sånn. Nåværende Obos-sjef, hva blir han målt på? Tror du han blir, når de skal evaluere om han gjør en god jobb, tror du det? Å, han har gjort Norge så vakker? Altså, men han kom jo inn i 30-årene og var vel også høyrearmen til Martin Melland ganske lang tid. Så håper at liksom, den tradisjonen og den maktoverføringen der var jo rimelig grei. Da. Ja, ja. Men det som er så sprøtt er at det er jo med hjelp av de forutsetningene med den oppstarten og den posisjonen Obos har hatt, så har det liksom blitt en sånn enorm, mektig gigant på boligmarkedet, kjøpt opp, sopt opp eiendom og tomter, og utviklet for meg virker det som, og det er der jeg liksom lurer på hvordan denne mekanismen funker på. Obos har interesse av bare å få opp kasser, boliger, og det er sånn, Obos blir jo på en måte den IKEA på 90-tallet, virker det som da. Og alt det kan si som de som lurer på, ja, men Obos lager vel kanskje litt sånn, det er jo kanskje noen billigkåker her og noen dyre leiligheter her, som for eksempel på Fornebu så er det sikkert ganske høy standard. Nei, det er det ikke. Det er helt, det er helt ordinær standard. Veldig dårlig lydisolering, det er sånn, men det er sånn bransjekrav, og det er liksom miljøkrav. Ja. Så, vet du hva, men spør hvem som helst som bor i Rolfsbukta, i Hagebyen, der jeg bor på Storøya. Det er lytt, det er billig materialvalg, det er helt ordinære ting, og det er gjennomgående. Og dette er veldig interessant. Jeg sendte deg en melding når jeg dro til Gran Canaria. Ja, jeg husker det. Husker du det? Hva var det faen meg i år? Det var i år, ja. Ja, det var i februar i år, tror jeg. Det var en uke etter at jeg hadde vært der selv med barna. Ja, ikke sant? Og da tok jeg taxi fra flyplassen og inn til dit vi skulle bo. Mhm. Og så på venstre side da, og da snakker jeg 200 meter unna, så ser jeg noen bygninger som er under konstruksjon. Mm. Og de har nøyaktig dette samme utseende som du har sett så utrolig mange steder. Mm. Først, som du ser på Fornebu, jeg vet ikke hvordan man skal beskrive det, men det er bygninger med smale vinduer, ikke noen ornamenter, vinduer som kanskje er litt sånn tilfeldig plassert, det er ikke på rekke. Det er gjerne alt fra 5 til 10 etasjer. Det er brunt, det er hvitt, det er mur, det er tre, det er veldig ensfarga. Og dette her ser du, denne looken her ser jeg i alle norske byer også, kommer liksom langs fjorden, eller sånn. Alt ser helt likt ut. Det ser jo som Granka. Ja, og da tenker jeg sånn der, her er det noen som har solgt en eller annen, det er nesten som å se en sånn der franchise av boligbygging, at du ser de samme type byggene gå om igjen, og så er det en variasjon av hvit, brunt, og jeg vet ikke hva de farger, men alle skjønner hva det er hvis de har sett noen av disse her. Ja, ja. Løren er jo kjempeeksempel. Ja, ja, ja. Men på Granka... Kommer på rullebånd. Ja, så på Granka så ser jeg, det er jo nøyaktig de samme bygningene. Det er de samme fargene, det er samme lykken, det er samme rare vinduene, ikke noen ornamenter, og samme type høyde. Så tenker jeg sånn, ok, her er det et eller annet, et sånt sinnssykt, er det samme utbyggere, samme modeller, samme ideer? I don't know, men det er noe ekstremt homogent, kostnadseffektivt som foregår her, som bare har meid over, tydeligvis ikke bare Norge og Skandinavia, men også resten av Europa, hvor det bare puttes opp sånne her type, nesten post-2. Verdenskrig-type leiligheter. Da. Ja, ja. Så hva faen er det som foregår?
Ja, så Gran Canaria er jo arkitektonisk ødelagt, ikke sant? Nydelig sted som ble jo, ikke sant? Og så det er jo fattig sted da, opprinnelig, og så så de mulighet til å tjene penger på turisme. Mm. Og da liksom, da koker jo liksom, altså skjer det jo gradvis, ikke sant? Og så ser ikke befolkningen hva det er som skjer. Og nå har du begynt å gjøre litt sånn motstand av lokalbefolkningen der, at vi skal kanskje ikke ha noe mer turisme nå. Men ja, det, altså, du, altså, det er, det går på rullebånd. Det er liksom stand, altså, det er sånn parkering for mennesker, ikke sant? Ja. Det er jo det der. Det er fullstendig sjelløsebygg. Det er, og det jeg lurer på, så er Obos bare en av mange kunder for denne type modell av utbygging. Det er dette ikke jeg skjønner, men la oss hoppe tilbake til som Obos og deres makt da, mm. og bare at altså bare at, at Obos kan stå bak og bygge det de tingene gjør og sikkert ha den type jeg vil si, argumentasjonsbyrden de har, og de greier sikkert å svare på et politikervis, at de mm. har de har data, de har undersøkelser, brukerne er fornøyd med å bo der, de vil skape ja, ja. God miljø, de har alle disse tingene her, men det er jo en boligmaskin som, som tjener helt sinnssykt med penger, ja, ja. Og lager, altså hvis du har tatt... Jeg har fått pris for å tjene god penger. Ta for pris for å tjene god penger, men så bare, det er utvilsomt, du trenger ikke, hvor mange undersøkelser trenger du på, hvor mange mennesker trenger du å snakke med for å spørre, synes du Obos sine kreasjoner, vis de 10 bilder, synes du dette her ser fint ut? Mm. Og jeg bare sånn løren, og nå holder vel på økeren også, jeg har ikke oversikt, ja. Men det Obos holder på over hele landet nå, faktisk. Og da blir vi, hva blir vi da? Når Obos fortsetter å gjøre de samme type byggene, de copy-paster mm. alt utover hele Norge, mm. så får du sånne her, som du sa egentlig, sånne, der, sånne slags middelklasse-ghettoer, som hvor det ikke er noe hygge, det er forblåste gater uten å... Ja, ja altså, det er jo det, ikke sant? Vi har jo fra naturens side så vakkert land, og så har vi også faktisk en del vakker eldre bymiljøer og arkitektur. Og så er det jo veldig trist å se hva er det som har skjedd da. At man bygger ut Norge på en sånn tankeløs måte. Og Obos er ja, den største synderen, sånn enkelt, skal ikke skylle alt på Obos selvfølgelig, men de er jo den største, av å, i kraft av å være det som bygger mest, så blir jo de den største synderen. Mm. Og det er jo liksom, det er veldig sånn formelaktig måte. Altså, det kan nesten til en viss grad, enkelte prosjekter jeg ser, så det ser ut som, det er sånn man bygger for altså, kyllinger i kjøttindustrien, ikke sant? Altså, det er noe standardisert. De skal ha så og så mye plass for å utfolde seg, og her skal det være vann, og her skal det være mat, og så skal de ha, ikke sant? Få hva heter det, utløp for sin naturlige behov. Altså, det er en sånn standardisert måte man bygger bosteder for mennesker også. Det er sånn blokker, og så er det rundt et såkalt tun, og så er det alltid den samme lekeplassen, og alltid den samme, de samme søppelkassene, mm. ikke sant, som stikker ut fra bakken, og så er det samme sykkelskure overalt. Mm. Og så er det sånn, kjøre ned parkeringen, kjøre ut, gå på jobb, kjøre tilbake, parkere. Alt hele Norge ser sånn ut. Ja. Det er, man blir jo litt sånn, men jeg blir ikke sint engang, jeg blir bare lei meg. Ja, det gjør jeg også. Og hva er problemet da? Fordi du har en ekstrem sånn monstermaskin av en boligutbygger, med tydelig veldig toppstyrt, hvor makten blir overført til den andre. Sikkert noe, jeg aner ikke hva slags ideologiske krefter som ligger i, men det er bare snakk om penger, og om det er snakk om... Obos, det handler bare om penger. Bare om penger. Og så, ikke sant, de, nei, men vi bygger boliger for folk. Vi, det er det vi er opptatt av, bygge boliger for folk. Ja, altså, ja, det er jo... Det er litt som å, ikke sant, altså, si, gå på restaurant og si maten smaker ikke så godt, og så sier de at vi lager mat for folk, vi har munner og mette. Altså, ikke sant, altså, de vil ikke, de må tvinges til å ta ansvar da, som det Obos bygger, det er ikke en sak, det er ikke en privatsak mellom kjøper og selger. De bygger ut Norge. Mm. Så, men de må forholde seg til noen som er involvert, som ikke er de tjener penger på. Her tenker jeg sånn at det er jo
hva OBOS gjør, gjør de for for OBOS en del. Så hva som mangler her da, skal man da stramme opp OBOS og liksom gå inn der og altså forandre hele strategien og diktere ting på det, eller så mangler hele boligbyggebransjen her, altså noen reguleringer i form av at det er en folkestyre, at skal ikke folk ha en saying på hva som bygges her, eller skal det bare være opp til, det er en reguleringsmekanisme som mangler her, virker det sånn? Det er ikke sikkert at man trenger noe som gjør sånn særskilte tiltak overfor OBOS. Jeg tror de må forholde seg til de akkurat de samme spillereglene som andre selskaper. Hvis vi lager, ikke sant, hvis vi lager politikerne regulerer mye bedre, de stiller mer krav, sånn som jeg var litt inne på med, ikke sant, sånn som i Göteborg. Og OBOS blir jo nødt til å forholde seg til det, så da blir de nødt til å bygge fint for å få prosjektet godkjent. Det er ikke sikkert at det må så mye mer til enn det. Nå ser vi, ikke sant, byråden for byutvikling i Oslo, James Dover Lorentzen, han har jo gått ut da, og det er vel, jeg synes det er, altså, det er helt revolusjonerende i norsk sammenheng, ikke sant? Han er første politikeren jeg vet om, som har sagt, nå skal vi lage en estetisk veileder for Oslo, og den skal ha litt trøkk, sånn at man skal bruke det til å kunne refusere søknader om byggeprosjekter basert på kun estetikk. Ikke sant? Altså, egentlig, hvis du tenker over det, det er jo helt nytt i norsk sammenheng. Det er revolusjonerende. Men så kommer del to av dette, da, som kan bli litt sånn, at han, hvem skal lage den estetiske veilederen? Jo, det er noe som heter Byrådet for byarkitektur, som er en sånn, jeg har aldri skjønt helt hva de driver med, en slags superråd, bestående av stort sett arkitekter. Okay. Og de, sammen med plan- og bygningsetatens egne arkitekter, skal utforme. Ikke sant? Så det begynner som en fantastisk idé. Ikke sant? Man må berømme han for det, uansett hvor man står politisk, så er dette er jo helt isolert sett, så er dette fantastisk. Men så krasjer det litt da, at han utnevner den samme gjengen, ikke sant, til å ut, og så hva skjer da? Jo, man får en estetisk veileder. Nå, dette er liksom min verste frykt da, hvis man ikke klarer å gjøre dette skikkelig. Man lager en estetisk veileder, laget av en liten gjeng arkitekter, og så begynner man, og det har kraft. Man kan avvise prosjekter. Og hva skjer? Og så bygger man, og utbyggerne forholder seg til den, og bygger for å oppfylle kriteriene, og så blir ikke folk noe mer fornøyde uansett. Fordi nå er det arkitektene som får vilja si. Det er det som kan i verste fall skje. Det blir ikke noe bedre, selv om man har fått en potent estetisk veileder, så er det folk er fortsatt ikke fornøyde, fordi det reflekterer ikke hva slags arkitektur folk liker. Det er problemet at man setter opp systemet hvor man er prisgitt de arkitektene som til slutt ender opp i en slik jury. Da. Det er der hele, og det kan også gå motsatt vei. Ikke sant? Nå er det jo en tendens til at disse juryene er av type arkitekter og ideologer som vil ha det på den og den måten som, med modernisme. Men det kan også gå helt motsatt vei at du får plutselig folk som skal begynne å bygge aristokratiske bløtkakeboliger, ikke sant? Og slott som er fullstendig upassende i deler av Oslo-bildet, ikke sant? Så du er prisgitt at ikke sant, den personen som til hver tid har ansvar og skal plukke ut en jury med fagfolk, da, eller teknokrater, så er du hele tiden prisgitt at den personen greier å handle objektivt, og det er den eneste måten jeg kan se at hvis man ikke blander inn folkestyre og folkemening på dette her på et eller annet vis, så vil man uansett få en slagside av at man går for langt i klassisismen for eksempel, eller for langt i modernismen. Ja, men ikke sant, det er ingen som sier at mannen på gata som skal tegne byggene, ikke sant? Også, for i motsetning til modernisme, hvor det er egentlig ingen særlig objektive kriterier for hva skjønnhet er. Så i klassisk arkitektur så har man med, ikke sant? Så man kan i neste omgang da si, ok, men hvis det er riktig da, at folk flest trives bedre med tradisjonal arkitektur, da skal vi vedta en estetisk veileder som reflekterer det. Ok, i neste omgang så kan man hyre arkitekter med ekspertise på tradisjonal arkitektur, som kan utforme
ikke sant, mer konkret i forhold til symmetri, i forhold til harmoni, i forhold til proporsjoner, i forhold til annen type, ikke sant? Som blir veldig konkret, som veldig vanskelig, og ikke sant, modernister, når de utvikler sånne veiledere, så det egentlig veldig tåkelagt. Altså, de snakker om sånn, det helt, altså, en og samme, to forskjellige personer kan tolke den samme veilederen helt ulikt. De bruker ikke sant, uttrykk som kvalitet, og de snakker om materialevalg, bla bla bla, og så blir det ikke noe bedre, ikke sant? Fordi det veldig, alt veldig vagt og veldig diffust, og det klager de på selv også. Det en debatt gående nå i tidsskriftet for Arkitektforeningen, hvor de diskuterer akkurat dette, hvordan skal vi lage en veileder, og som på en måte kan, faktisk er anvendbar. Problemet der er jo, det vil ikke de snakke om selvfølgelig, men du leser jo det, problemet er modernisme. Men du pekte på noe der at det at modernismen ikke greier å se på skjønnhet som noe subjektivt, det er... Nei, objektivt. Ja, omvendt. Mm. Altså, hva... Ja, altså skjønnhet er subjektivt, det er ikke objektivt, mener modernismen. Der peker du på mye av problemet som også var innenfor kunstdebatten, at det der starter vel mye av uenigheten av hele den her, som modernistene gjerne avfeier med en gang. Du kan ikke si hva som er vakkert og hva som er stygt. Mm. Det bestemmer du. Mm. Du har en helt annen smak enn meg. Mm. Og så kommer da Mozart side inn, jo, det finnes masse objektive kriterier på disse her. Mm. Og der allerede, der strander det jo, og når man ikke greier å lage en felles plattform med utgangspunkt der, så blir det jo en ideologisk dragkamp, som mye av, hvis jeg har skjønt det rett, da, er problemstillingen der. Altså, det tjener jo modernismen og liksom trekke tvil at det er mulig å bygge type arkitektur som appellerer til de fleste mennesker. De har ikke noe interesse, uansett hvor sant det måtte være, de har ikke noe interesse av det budskapet. Så uansett hva du presenterer dem for med forskning og undersøkelser og bla bla bla, så du bare avfeier det. Det er ingen, altså en arkitekt som er overbevist modernist, det er helt bortkastet å debattere. Uansett hva du legger frem, så vil han avfeie det. Sånn at og det, altså det er jo riktig at stygt og pent i arkitektur er subjektivt. Selvfølgelig er det det. Altså, hvis jeg og du skulle ha valgt hvilken bygg synes du er vakrest i Oslo, så har vi sikkert valgt litt forskjellig. Men det betyr ikke at hvis man undersøker dette på populasjonsnivå, at det ikke går an å finne tydelige trender for hva de fleste mennesker pleier å like og mislike. Ikke sant? Altså, hvis du, Voldslokka skole da, som har blitt utskjelt og forhatt av veldig mange, hvis det hadde blitt bygd som et vakkert klassisk bygg, er det noen som hadde klagd? Det er sikkert veldig uenig, er dette Oslos vakreste bygg? Det er sikkert veldig uenig, men det store flertallet ville ha vært fornøyd. De har sagt, dette er vakkert nok, dette er fint. Mm. Ikke sant? Det er litt sånn som hvis du tar, uten sammenligning for øvrig, men hvis du tar ikke sant, på individnivå, er det veldig forskjellig hvor effektivt Paracet er, når du har, ikke sant, som smertestillende. Folk har ulik type effekt av det, det finnes sikkert noen som ikke har noen effekt av det helt tatt, det kommer litt an på hva slags type smerte du har, helt ulik bivirkningsprofil, og så videre. Så på individnivå er det veldig subjektivt hva slags effekt du har av Paracet. Men på populasjonsnivå er det ganske tydelig at Paracet har ganske god effekt på smerte. Ikke sant? Mm. Så det er litt av det samme. Hvis man ser, ok, er det noe som går igjen som på populasjonsnivå, som de fleste synes er vakkert, så er det helt klart, da kan man snakke om objektive kriterier. Mm. Man har forsøkt å forske litt på, fra sånn psykologisk perspektiv, da, altså gjort noen interessante studier, hvorfor er det at folk liker visse type bygg enn andre. Og så, da sporer man tilbake til personligheten, da, på en måte. Og man tenker at, ikke sant, man kan sette som motpoler, altså noen mennesker, de har veldig
lav terskel for å bli mett på visuell stimuli. Ikke sant? Det skal veldig lite til før du føler seg overveldet eller mettet. Og så har du de som har veldig lav terskel for det. Ikke sant? Så noen mennesker, ikke sant, lite mindretall, de er sånn hardcore minimalister, ikke sant? Eller interiør, eller arkitektur, hva som helst. Ikke sant? De orker ikke noe staffasje, de orker ikke noe pynt og kruseduller og for mye farger og runde former og kurver, og de vil ha det firkanta og svart og hvitt. Ikke sant? Og så har du de som, ikke sant, der Finn-annonsene, ikke sant? Løvehoder og persiske tepper og gullkroner, ikke sant? Mm. Og andre siden der. Men så ser man at de fleste mennesker havner liksom et sted eller liksom cirka midt imellom. De føler seg veldig stressa av for lite visuell stimuli i skapte omgivelser. Og så føler seg også, det blir litt for mye når det er i andre enden. Ikke sant? Og det er det man kaller, man har et uttrykk for det som heter organized complexity. Ikke sant? Det er at man skal være et visst system i kaoset, ikke sant? Og man skal ikke ha overlessere med pynt og ikke bare fasadeornamenter, men alle slags detaljer. Og det skal heller ikke være for lite. Ikke sant? Så man ser veldig mye av den klassiske arkitekturen treffer sånn et sted midt imellom der, ikke sant? Du har jo selvfølgelig sånne der McMansions, som de kaller det da, som de bygger i USA for veldig rike, ikke sant? Som skal symbolisere rikdommen sin, og skal være mest mulig ekstravagant, ikke sant? Som også blir stygt, fordi, eller i hvert fall de fleste opplever som stygt, fordi det blir for mye, og så har du den obbos-greiene, ikke sant? Og minimalismen, som også folk misliker så sterkt da. Mm. Men det aller meste som bygges i dag er i den der minimalistiske enden av skalaen, ikke sant? Så det kan bomme, og man kan bygge alt for mye også, som gjør folk det blir for mye. Men hvis man bygger tradisjonal arkitektur, så tror jeg man stort sett treffer sånn at de fleste mennesker liker det, for det plasserer seg i en sånn fin balanse mellom de to motpolene. Mm. Ja, ok. Men ja, jeg ser på klokka her at vi må begynne å gå inn for landing her. Du skal videre her. Mm. Det er noe viktig arkitekturopprør oppover. Skal ut og gjøre opprør. Har du snakket mye? Altså, merker du mer og mer at med Instagram og Facebook og oppslutning, at det er mer inn i politiske varmen? Altså, blir det invitert inn til samtaler, debatter, den type ting? Ja, gjør det. Altså, det er altså, både faktisk til en viss grad utbyggere også. Altså, da arkitekturopprøret tok av for 3-4 år siden, så var det jo ingen som ville, ikke sant, ta oss med ildtang. Ikke sant? Ja. Men nå er det jo, ikke sant, men nå er det jo blitt tatt mye mer på alvor, og man blir invitert til samtaler og innspill og utbyggere. Utbyggere lurer på hva de mener og sånn, så det er jo, det skjer jo en endring. Mm. Men det, altså er det jo litt sånn, litt for tidlig fortsatt til å vurdere effekten av arkitekturopprøret i forhold til det som bygges. Fordi altså, de byggene som dukker opp i dag er jo planlagt før arkitekturopprøret ble en greie. Så det er fortsatt, og så har det nå de siste par årene så har det vært ganske byggestopp i, så, men ja, de kommende 2-3-4 årene så er det, da blir det kanskje mulig å se hva slags effekt arkitekturopprøret faktisk har hatt da. Mm. Men er du optimistisk da på veien videre? Ser du noe tegn til endring? Er det tegn til bedring? Ja, vi har arkitekturopprøret greid å få til noe i arkitekturen i Norge? Det kommer, jeg tror faktisk det er helt opp til arkitekturopprøret, hvordan man spiller kortene videre herfra. Jeg tror ikke det er sånn der magisk grense, hvis arkitekturen klarer å pushe utbyggere og politikerne over grensa, så går det av seg selv, liksom, så kan man trekke seg. Jeg tror ikke det er sånn, jeg tror man må bare pushe og pushe og pushe hele tiden. Fordi jeg tror reverseringen av en positiv utvikling er så mye lettere enn å dytte det videre framover. Så jeg tror hva arkitekturopprøret blir og gjør framover for å forsøke å påvirke, tror jeg har veldig mye å si. Så hvis arkitekturopprøret
mister kraft, mister sin potens og mister på en måte går litt tom for ideer da. Så tror jeg det fort kan reverseres igjen. Men hvis man klarer å finne fram til nye og med enda mer effektive måter å påvirke på, så tror jeg, da jeg optimist på at da kan man se at at det blir fortsetter å bli en positiv utvikling fortsetter I den retningen. Og det du ser jo det som sagt da, I Sverige mange steder, der svenske arkitektopprørere som startet noen år før oss, det ligger jo et hakk foran oss. Mm. Du ser jo at der skal man jo se konsekvensen I det som faktisk bygges da. Nå begynner man så vidt å se det. Ja. Jeg tenkte, går det an å liksom lage politisk parti ut av det? Ja, det må bli gjerne for meg, men jeg ikke politiker. Men så ta for helt på tampen da. Nå har det jo vært mye skriverier om, det T-banestoppet på Tøyen? Det så mye debatt om. Hvordan det, det stasjon, eller hva det på Tøyen det som har vært så utrolig omdiskutert det siste? Ja, jeg kan ta den historien litt kjapt. Altså, det var jo, man skal bygge en, det ikke en ny T-banestasjon engang, det en ny inngang til Tøyen T-bane. Så var det. Ja, som Sporveier og kommunen kanskje har bestilt. Da. Det et sånn samarbeidsprosjekt mellom Ruter, Sporveier og kommunen. Og så, av en annen, jeg vet ikke hvorfor, så tegnet arkitekten et sånn ganske fint bygg. Altså en sånn rund form, og den har noen liksom elementer fra tradisjonal arkitektur, da. Det liksom litt forseggjort takesims, og det liksom sprosser I vinduene og sånne ting, ikke sant? Og så leste en Aftenposten artikkel om det, og da var liksom prosjektlederen fra Sporveier, da, det var, da ble det jo fremstilt, ja, dette er fantastisk, og dette skal vi bygge, og alle positive til det, og til og med plan- og bygningsetaten, saksbehandler positive til det, og ikke sant, det forstod det som at det var nærmest mer eller mindre godkjent. Og så ser jeg at, jeg skal ikke nevne noen navn, for vedkommende har veldig lav terskel for å føle seg personangrepet, så men en viss person I Ruter, høyt oppe I rutersystemet, han så dette da, og så gikk han ut I sosiale medier og sa, nei, men dette jo helt feil, og dette tilbakeskundet arkitektur, og vi må bygge noe som passer til Tøyen, og bla bla bla. Hva slags funksjon har denne personen I Ruter? Han den eneste den stillingen der, så hvis jeg sier det, altså han arkitekt I Ruter da, han jobber som arkitekt, for å si det sånn. Ja, men det viktig å påpeke, at ja. det er ikke en I HR eller administrerende direktør, eller? Nei da, selv om de ble involvert på et tidspunkt. Men så sendte han dokumenter til plan- og bygningsetaten, hvor han kritiserte den daværen, altså den utformingen, og så oppfordret han de til å tegne noe nytt. Og så ble det mye bråk I media, for jeg skrev om det, og så da hadde plan- og bygningsetaten var ikke fornøyd likevel. Oh, Jesus. Og så har det gått noen måneder, og så har de engasjert en nytt arkitektkontor, som har bygget noe som ser ut som bomberom. Ja, perfekt. Ja, det er helt grusomt, ikke sant? Og så... Hva argumentene av det her da, liksom, de presenterer? Argumentet til plan og bygg var at vi vil ha mindre arkitektur. Oh, ja. Den skal liksom, være mindre synlig, man skal heller, liksom, for det ligger jo I en park, så parken skal komme mer fram. Bomberom skal jo ikke være synlig. Makes sense. Ja. Ideen at med årene så skal det liksom vokse klatreplante på den der greia, ikke sant? Ja. Helt grunn. Altså, det ble... De har brukt masse penger. Prosjektet blitt forsinket med ett år. Hyret en ny arkitektkontor. De sikkert ikke billige I drift. Bare fordi, nei, men dette ble feil estetikk. Men var det en person, en modernist I rutersystemet som skulle til for å endre dette her? Var det så litt skutt til? Det jeg vet det jeg har fortalt deg. Først så var det en Aftenposten-artikkel hvor prosjektleder I Sporveien sa at fantastisk, dette alle positive til, plan- og bygningsetaten positiv. Ja. Og så begynner denne personen å sende inn e-poster og dokumenter, og han kommer med alle slags type utspill, blant annet på estetikk, og så blir plutselig plan- og bygningsetaten misfornøyde, og så bestiller de ny tegning, og vil ha mindre arkitektur. Og så blir det tegnet en bomberom, og der, og som de tydeligvis da skal gå videre med, og der står liksom saken nå.
Så har vi, og så når det prosjektet, det første prosjektet som har litt mer tradisjonell utforming, ble en artikkel i Aftenposten, så hvis du går inn på den der Facebook-artikkelen til Aftenposten selv, så hundrevis av meldinger, folk er utrolig fornøyde. Wow, fantastisk, wow, skal dette bygges i Oslo? Flott, hvorfor kan ikke vi bygge mer sånn? Alle er positive, folk hos arkitektropprøret er selvfølgelig veldig fornøyde. Og så altså, det var ingen grunn til å endre det. Mm. Nei, men skal vi endre det likevel? Og så skal vi bruke penger på å tegne dette her om. Og vi skal forsinke det med et år. Og husk på at dette bygges først og fremst med tanke på sikkerhet. Det er sånn, i tilfelle det blir brann eller noe sånt, så skal det være lettere. Det er derfor du skal ha en ekstra inngang, for det skal bli lettere å komme seg ut. Og så har de forsinket dette med ett år, ja. Og brukt ekstra penger. Hvem vet hvorfor? Det vi i hvert fall vet er at man har gått vekk fra noe som er tradisjonelt uformet til noe modernistisk bunkerstil. Sikkerhet, vet du. Det er viktig med sikkerhet. Tåler bomber også, si. Ja. Mindre sikkerhet, ett år ekstra mindre sikkerhet, for estetikken er feil for enkelte personer. Så der er stået med Tøyen T-banen en gang nå? Ja, så vi har laget en underskriftskampanje, da. Man trenger 300 underskrifter for at saken skal bli behandlet på kommunalt nivå, mm. og 500 på fylkesnivå. Og så la vi ut, så vi fikk jo flere tusen underskrifter i løpet av noen få timer. Så nå må det jo, jeg vet ikke helt, det er en annen som jobber med det hos oss, så jeg vet ikke helt reglene her, men nå må jo politikerne behandle den saken. Da. Ja. Så det blir spennende å se hva som skjer. Det blir spennende å følge med på det. Det var jo en bra liten soundbite fra Tøyen der. Altså, vi får følge med Argus øyne da. Men kan vi ikke avslutte med? Dette er et sånt eksempel jeg har brukt mange ganger før. Jeg vil høre hva du tenker om det. Fordi jeg synes det er noe litt manglende skin in the game når det kommer til spesielt dette med arkitektur, at det er bygninger som i utgangspunktet skal stå fra 100 til 300 år frem i tid. Ganske store avgjørelser som skal prege et bybilde og folk som bor der. Så det er veldig få mennesker som er med på å avgjøre dette her og beslutte dette her, som vi var inne på. Veldig lite demokratisk prosess, åpenbart. Jeg synes jo at det burde være et visst press, altså for enhver kunstner, og jeg tror arkitekter ikke ser seg så veldig ulike som kunstnere som skal skape noe, har kreative drømmer og vyer og har lyst til å skape noe originalt. Vi får håpe det. men der det skorter med arkitektur, som i all annen kunst har en signatur fra de som har laget det, så har jeg tenkt sånn, burde vi ikke all arkitektur i Norge, om det da er et register, som er litt usexy, liksom et offentlig register, oppslagsverk, men jeg mener sånn mer i fysisk forstand at når man setter opp noe, om det så er en tunnel, om det så er en plattform, eller om det er en bolig, eller et bygg, eller et signalbygg for den saks skyld, så har jeg som nysgjerrig Per lyst til å gå rundt i bybildet, for eksempel i Oslo, så har jeg lyst til å se en tavle, og her står det, disse personene har tegnet bygget, besluttet bygget, finansiert bygget, og avgjort at det skal bygges her, og dette er de ansvarlige for at bygget ser slik ut, og endte opp her, og endte opp til å se ut som det gjør. Ja. Jeg har lyst til, når jeg går på Nasjonalmuseet, så se hvem er det som er ansvarlig og beslutningsdager bak dette her. Og dette her gjelder også på bygg jeg liker. Så vil jeg se hvem har tegnet det, hvem har besluttet det, hvem har tatt avgjørelsene. Dette skal stå, dette er ikke for å være til spottespe, men dette er for å være skin in the game til at det du har, de få menneskene som har vært med å lage og beslutte og skape dette her, må også kunne vise navnet sitt og ansiktet sitt, så vi vet hvem det er. Både til spott og spe når det er sånn type helt grelle ting som befolkninger som blir kvalma, til helt vakre, enestående ting, hvor det gjerne da, og der kommer den asymmetrien at når det er noe som ingen står inne for, så er det helt umulig å vite hvem som står bak, hvem som nesten har, du får nesten ikke vite hvem som har tegnet det omtrent, mens det er noe som er veldig, veldig, veldig flott, så er det alltid en person som står bak som får nesten all krediten og æren. Da får vi gjerne vite. Så det er et ønske fra meg da, at vi har en skin in the game. Ja, det var fantastisk. En QR-kode som kunne gått på nettet og se informasjon. Hvordan har de begrunnet dette her? Ja. Hva var begrunnelsen for å bygge det sånn? Og hvem var arkitekten? Hvem var utbygger? Hvem var politikerne? Ikke sant? Ja. Jeg er helt enig i det, men... Og,
det er jo sånn klassisk hersketeknikk, ikke sant, fra utbyggere og arkitekter, at ja, men dette er jo hetsing og personangrep på arkitekter. Ja, da har du gjort en dårlig jobb da. Krenkelseskortet med en gang, ikke sant? Altså, da har du gjort en dårlig jobb da. Ja, ja. Altså, ikke sant, du ser landslaget som dreit seg ut mot Østerrike, ikke sant? Altså, alle spillerne, det var en spiller på landslaget, som terningkast 1, eller sånn, det var vel sånn poeng 0-1-10, og så fikk han 1. Ja, ja. Er det noen som gikk denne spillerne ut, og det var mange som fikk 2-er og 3-er og sånn, ikke sant? Var det noen som gikk og klagde og sa at jeg ble personangrepet? Mm. Film, musikk, albumet Terningkast 1, det ble totalslakt da. Ja. Ikke sant? Ingen musikere som klager på det, ingen filmskapere som klager på å føle seg personangrepet, liker sikkert selvfølgelig ikke å få Terningkast 1, nei, men det er som klager på at jeg er blitt kritisert og totalslaktet for mitt arbeid. Mm. Eller leger til og med, ikke sant? Gå på nettet, leger får Terningkast 1 stjerne, 5 stjerne, alt. Arkitekter, nei, dette er personangrep, dette er hetsing. Det er personer som gjemmer seg bak systemet her, og det jeg håper med en sånn type ordning som skaper litt stress i systemet, litt stress og press, er at vi da får slept ut de mest revva arkitektene som gjemmer seg inne i korridorer, mm, sitter og påvirker og pirker og fucker opp prosesser som åpenbart er på plass, mm, og så slipper vi til de arkitektene som faktisk har lyst å skape noe som folk beundrer. Jeg er helt enig med deg, og jeg har liksom Arkitektropet har lagt fram noen helt konkrete forslag til hvordan man kan bygge vakrere fra politisk hold, som går litt på det. Og et av de tingene er at man skal lage et sånn rangeringssystem basert på tillit til arkitekter og utbyggere. Så de utbyggerne og arkitekter som tegner fint, som tar hensyn til at det de bygger, det går inn i en kontekst for hele byen, de skal få raskere saksbehandling enn de som har dårlig kreditskåre. Det vil være et sånt tiltak, ikke sant? Og det går litt på akkurat det, at det skal ikke lønne seg å slippe unna med å bygge stygt. Og det skal lønne seg å ville bygge fint. Yes. Så når han, arkitekten i Ruter, da, får vilja si og har greid å påvirke det her, så forventer jeg at navnet hans står på et eller annet lite QR-skilt, eller whatever, da, på at mm, disse menneskene har vært med å skape dette fantastiske ja, bygget her, eller denne T-baneinngangen. Ja. Kudos! Ja, jeg nevnte jo navnet hans opprinnelig, og så siterte jeg han fra dokumentene og fra sosiale medier. Ting han siterte han. Ja. Og så gikk han ut og kalte, og så sa han, ja, det er personforfølgelse og hetsing og vakker måte på. Og han sammenlignet selvfølgelig da arkitektopere med trumpisme. Ja, ja, ja. Rette merkelapper. Ja, men det er jo, sånn er det jo i den offentlige debatten. Du møter folk uten baller og ryggrad og det ene og andre som sender advokater og føler seg tråkket på og ikke greier å holde seg til saken. Og så ser du jo veldig mye humor i arkitektur og frøres sider. Jeg synes jo det er dødsgøy, men sånn, typ ikke ha et litt visst element av humor oppi det her også, er jo... Man må jo ha det, ellers blir det jo bare depressivt. Man må jo le av alt det dumme som de stygge som bygges. Men du vet jo at humor er subjektivt, vet du. Ja, humor. Det er noen lærer, er noen som blir tråkket på tærne, så det kan ikke ha noe. Så kanskje det skal roe ned litt på humoren på den arkitekturopprørssiden, eller? Ja, det er morsomt at arkitekturopprøret polariserer debatten. Åja, selvfølgelig. Ja, selvfølgelig, ja. Og så sier jeg, ja, men hva med arkitekter? Kan man polarisere ikke de ved å tegne stygt? Er det noe som polariserer, så er det utbyggere og arkitekter. Det er bra med en gang det blir debatt. Nei, dette er veldig polariserende. Dette kan vi ikke ha nå. Sløseriombudsmannen skulle liksom vært, han polariserer, han belyser offentlig sløsing. Det er utrolig polariserende opplevelse. Ja, ja. Det er sånn motor hun bare slenger ut at det er så utrolig polariserende det som foregår her nå. Det er sånn, hva mener du med det? Ja. Hva mener du med det? Ja, det er sånn, selve saken er ikke det viktigste. Det viktigste er at ingen føler seg fornærmet. Ja. Regel nummer én, når du skal bygge, utvikle noe på en finere måte, ikke fornærme noen. Det må sies da, nå er Obos, og jeg har ikke snakket så veldig pent om Obos sin historie og to sjefer som har regjert der i noen ti år nå, men jeg har jo veldig lyst på å besøke Daniel Sindrei da, fra Obos her, så, og gjerne liksom
lyst til å vite, liksom, på en måte, handler det bare om penger og makt, innflytelse og liksom bygge opp kjapt? Så det var interessant å vite hva Obos, for jeg tipper han må jo ha en finger med spill på hva, hvordan ting skal se ut og hvordan det skal være, og hva han mener faktisk er fin Obos-arkitektur. Da. Det har vært interessant å høre. Ja, så det synes jeg du skal gjøre. Han, Daniel, jeg har møtt han en eller to ganger, altså han virker som en veldig trivelig, fin fyr, han, og så jeg tror faktisk, er det en sjef fra en stor utbyggerselskap som møter, så tror jeg faktisk det er han. Og så ingenting vondt om han som person. Altså han vil du si stiller opp og er bedre til å komme stille til debatt og være med i ordskiftet enn, du nevnte jo til meg i stedet at det er veldig mange andre, skal vi si, aktører da, gjerne statlige aktører som aldri lyter for seg eller ikke tør å møte dere. Ja, vi prøvde jo, vi arrangerte en debatt tidligere i høst, og så skulle vi, ideen var at vi skulle ha alle parter, politiker, de takket ja med en gang, skulle ha arkitekt, de takket ja med en gang, og så videre, og så skulle vi ha en sjef fra et stort utbyggerselskap, så tenker vi, i og med at Obos har arrangert lignende debatt før, så tenker vi, kanskje vi skal ha en annen stor aktør enn akkurat Obos da. Det var helt umulig, alle, nei, kan ikke, nei, vil ikke, nei, passer litt dårlig. Altså det er offentlig eide, jeg skal ikke nevne noen offentlig eide selskap, vil ikke møte debatt, vil ikke svare for seg. Det er fullstendig bullshit, det er helt uakseptabelt. Jeg bare synes også, i alle statlige selskaper, så må du for faen en administrerende direktør, daglig leder eller noen i kommunikasjonsavdelingen, ha plikt til å møte opp til store offentlige debatter. Helt enig. Ferdig snakket. Ja. Jeg skal finne noe annet å gjøre. Ja. Nei, det vil ikke. Faen altså. Det er en manglende stressfaktor. Det er liksom noen må slepe ut disse statlige lederne. Vi har jo, ikke sant, i Oslo-området er det jo flere store offentlige eide. Ikke sant, du har Hav-eiendom, du har Stor-Oslo-eiendom, du har til og med, ikke sant, Statsbygg. Ikke sant, de har jo, så det her er det eies av skattebetalerne. Yes! Ikke sant? Og det er ofte verstingene. Ikke sant? Altså, hvis du har vært på universitetet i Oslo i det siste, så har de bygd et nytt bygg som de kaller livsvitenskapsbygget. Livsvitenskapsbygget? Ja. Life science, da det er litt mindre klingende på norsk, men ikke sant? Stinker humaniora en gang. Ja, det er faktisk noe biofag. Å, det er det, ja. Kudos. Life science. Ja. Ja, skal jeg trekke det tilbake? Men et svart bygg, oi, som burde egentlig hete dødsvitenskapsbygget. Death. Og det er Statsbygg som står bak, og de har skjært vekk alt som har med arkitektur, med estetikk å gjøre, et enkelt svart bygg. Her har det bare vært opptatt av å gjøre det billigst mulig. Men jeg tenker, når skattebetalernes utbyggerselskap holder på sånn, kan vi kreve noe bedre av de private? Får du ikke følelsen at det nesten gir faen? Eller at det nesten altså, bikker over i ondskapen, at det faen, sånn at jeg skal bare bygge noe styggeste jeg kan? Ja, men så, det, altså, Statsbygg, Bane Nord, og så videre, det er svære offentlige eide aktører som er ofte utrolig arrogante. Ja. De trenger, liksom, de kommer her, store arkører, vi bare valser over, ikke sant? Hvem er de svarer til da? Altså, ikke sant? For liksom, det er jo alle selskaper svarer til enten noen aksjonærer eller noen styrer eller, og det ene og det andre, så det er sånn, men det er liksom den her stressfaktoren i folkets bedrifter, altså på skattepenger, og ikke den der, og det har jeg bare opplevd i NRK, den manglende ydmykheten for at du er finansiert med folkets penger, altså den, folk skulle bare visst. Altså det er fy faen, folk skulle bare visst. Ja, ja. Og det tenker jeg, hvis det er sånn der, hvor man faktisk prøver å være litt nøy på det, men det er allmenn kringkaster og hele pakka, så fy faen, hvordan er det i andre statlige bedrifter da, tenker jeg. Ja, ja. Men altså, ikke sant, oppgaven til for eksempel Hav Eiendom, altså deres oppgave er å tjene mest mulig penger for Oslo kommune. Mm. Det er bestillingen. Det er ingen i Oslo kommune som sier at ja, det er fint å tjene mye penger for oss, men vi må prøve å bygge fint, vi må prøve å bygge noe litt utvidet perspektivet, mer enn maksprofitt på kort sikt. Vi må bygge noe folk liker. Nei.
De opererer akkurat som Obos eller Selvåg eller hvem som helst. De er bare opptatt av penger. Skal tjene mest mulig. Lederen i Hav Eiendom blir sikkert målt på hvor god han til å tjene penger for Oslo kommune. Ja. Og da lurer jeg på, så, ok, kan vi kreve noe bedre av de private når det offentlige holder på sånn? Mm. Hva slags signal sender vi da? Og så sier vi til Obos, Big Pen, sier Obos, ja, men se på deres egen, altså offentlige deres egne utbyggere. Er de noe bedre enn oss? Nei, dette har vært veldig interessant. Det ble jo en fin mix av både ranting og litt innsikt i opprørets natur og litt ideologi. Er det du som er the man som stiller opp på en måte, i en offentlig debatt? Hvis jeg har sagt sånn, Daniel Sinrai, han er med her, har du lyst til å skravle med han, diskutere med han, eller vil du liksom tatt noen tyngre skyts arkitekt, altså noen som faktisk er på klassisk arkitektur? Du får eller? Ikke noe tyngre enn Daniel Sirai. Nei. Nei. Han er jo prosjektene. Ja. Hvis han vil bygge fint, altså han kan bestemme om det skal bli gate eller om det skal bli boliger. Altså jeg leste et intro med han, det var før jeg ble ordentlig engasjert i arkitekturoppgjøret, og så leste jeg et intro med han, og så han sa, det var et prosjekt som ble kritisert, og så dukket han opp på stedet da, for å liksom debattere på stedet, liksom, og så skrev en artikkel i Aftenposten, så sa han, ja, men dette kunne ha blitt verre. Det var et eller annet med at han grep personlig inn, og bestemte at nei, her skal vi ha en gate, vi skal ikke ha så mange boliger her. Satt. Og så tenker jeg, en leder, en utbygger, firma bestemmer om Norge skal få ny gate eller om nye boliger. Heile. Og et eller annet veldig feil altså, i mine ører. Altså, jeg redda dere fra rene helvete med det lørdeprosjektet. Du skulle bare visst hvor jævlig det skulle bli. Men jeg ordnet i hvert fall noen gatelykter og noen små sånn sykkelveier her. Bare så dere vet det, det kunne blitt jævlig mye styggere. Ja, ja, jeg tror faktisk det er direkte sitat. Jeg tror jeg husker riktig. Altså, vi kunne ha bygd mye verre. Fy faen for en trussel. Det er. Og folk er bare sånn, ja, nei, men da er vi ikke meningen for nærme, liksom. Vi liker Obos, og jeg har vært medlem. Ja, mamma er medlem, og bestemor er medlem. Og det var ikke bli sint. Ikke bli sint, liksom. Det er masse fint og bra med Obos, altså. Det er bare ikke bygg styggere, vær så snill. Kanskje vi skal smiske oss frem til bedre arkitekturhuset? Vi har snakket litt om Snøhetta også. De har jo også fått sånn sinnssykt makt med liksom den internasjonale anerkjennelsen. Altså, helt åpenbart, masse flinke folk der, og et arkitektureventyr uten sidestykke. Men det blir også sånn der... Det blir sånn arkitekturens Håland det her da. Det er jo, de får jo, det er nesten sånn det går på sånn autopilot, at det er sånn, vi skal sette opp et nytt prestigebygg i Trondheim, eller Bodø, eller fuckings Finnmarksvidda, eller noe sånt. Ja. Selvfølgelig så er det Snøhetta, som de vant en eller annen runde tidligere. Så da vet du at da er det noe. For internasjonal anerkjennelse, boom, på plass med en gang. Ja, altså det er liksom, ja, signalbygg, Snøhetta, da har du skutt gullfuglen. Hvis du klarer å få det, gjerne i en sånn liten kommune i Norge, da det er blomst i knapphullet for en politiker. Signalbygg tegnet av Snøhetta, så ble det dritstykt. Har du sett de der blå plastgreiene som er foran alle, sånn, nesten alle Rema-butikker? Nei. For ingen, det kommer du til å legge merke til fremover nå, nesten alle Rema-butikker i Norge, så har de en sånn der, så ved inngangen så har de en sånn blå, sånn der gigantisk plastkloss. Det ser i hvert fall sånn ut. Ok. Og vet du hva historien bak der? Før det? Jo, han der, altså Reitan-familien da, de fant ut at ja, det er jo veldig mye sånn, ja, de butikkene våre, det ser jo ikke ut, arkitekturen er stygg og bla bla bla. Vi må gjøre noe her, det må bli litt mer hyggelig og penere. Hva gjør vi? Jo, vi engasjerer Snøhetta. Oh, yes. Hva gjør Snøhetta? De tegner der blå plastgreiene. Du kan google det med en gang. Hvis du søker på Rema 1000 Snøhetta, så får du sikkert 100 eksempler på det. Fy faen. La oss fucke litt med Reitan. Skal vi se... Ja, i inngangspartiet. Ja, det er sånn blå, det ser ut som hard... Jeg vet ikke hva slags materiale faktisk, men det ser ut som plast. Ja, det ser ut som sånn i stykker revet plast. Ja. Blått. I helvete. Det der skal alle Rema-butikker ha.
Ja, men det jo sånn der... Som et tiltak for å gjøre vakker arkitektur. For den kassa var jo i samme fasong, bare sikkert helt blå da, eller helt ensfarget, eller grå, eller svart. Nå det liksom... Ja, folk må bare søke det opp. Rema 1000, Snøhetta, gå inn på bildesøk, kommer masse opp da. Veldig mange vet, jeg tror veldig mange vet hva vi snakker om, fordi det liksom på 80% av alle Rema-butikker. Mhm. Ok, men det var litt snasende informasjon da, men jeg ser for meg at det der... Oi, se her da. Nei, jeg så feil. Det så ut som det var sånn Munch-bygge bare på Rema 1000-style her. Det ser ut som de har prøvd seg på en liten lambda her. Ja, her var det grått, ikke verst. Ja, det var grått da. Det ble for fargerikt med blått. Ja, fullt på høyde, synes jeg, med Munch-museet. Ok, men så fort det dukker opp et eller annet sånt i det offentlige debatten at vi skal ha signalbygg, så er vel Snøhetta bare sånn, når skal vi ta kaffe? Ja, ikke sant? Ja. Det er den posisjonen jeg har fått da. Men igjen da, altså, masse Snøhetta skal skryte for masse om. Det er et eller annet med den der internasjonale anerkjennelsebiten, at Snøhetta virkelig må være sånn førstevalg hva enn det kommer til da. Ja, altså, de har jo tegnet et par prosjekter. Altså, det er biblioteket i Alexandria, det er jo over 30 år siden, tror jeg, det ble bygd. Men, ikke sant? Så de hadde jo et par prosjekter som slo an, men altså... Nå tegner de jo stort sett sånn stormannsgal-bygninger for oljesjeiker i Midtøsten. Og, evilness. Det er jo evil layer. Det er jo der... Jeg leste at Snøhetta hadde tegnet... Jeg må bare være litt forsiktig, fordi jeg husker ikke helt... Jeg tror de hadde tegnet et operabygg, eller et eller annet konserthus i... Et eller annet sånn, jeg tror det var Saudi-Arabia, og så hadde de prestert å bygge unisex-toaletter i Saudi-Arabia. Snøhetta. Kanskje kødde litt med det også. Kanskje, jeg tror kanskje det, for folk har Snøhetta litt humor også. Se det Rema 1000-greiene der, og bare sånn, når de sier det er fett, så er det sånn, ja, faen heller, selvfølgelig. Men er det, nei, ikke stille spørsmål deg. Dette her vet vi, dette, vi har skapt dette. Ja. Og de mener jo selv at, altså de ble kritisert for å ta oppdrag for sånne autoritære regimer da, i Midtøsten og Kina og sånn, og så... Ja, men, nei, vi må gjøre dette, for dette er vårt bidrag til å liksom bringe demokrati til de landene der. Selvfølgelig. Ja. Så er det, ja, altså, de får jo sånn tegnet bygg, operabygg, det tror jeg var i Dubai eller noe sånt. Snøhetta fikk 500 millioner kroner for det prosjektet. Satan. Men er de på børs, eller? Nei, de gjør ikke det for pengene, det er jo for å bringe demokrati til Dubai. Ja, det er veldig pengene, sant. Pengene har ingenting med saken å gjøre. Ja, for oss er det sagt om, altså. Ok, men det er mer å prate om her, men du må komme deg og gåre. Takk for praten. Jo, hyggelig. Kan du minne om at hvis du har, du som hører på, er veldig, veldig interessert i dette her, og vi nevnte jo også en legende her i sted, Audun Eng, rest in peace, gikk bort i forfjor. I 2023. Mm. 2023. Ja. Han var gjest her i 2021, tror jeg. Ganske tidlig. Og en annen mann, Joachim, husker jeg ikke etternavnet hans? Tønseth. Ja, var også gjest her. Så hvis du vil høre mer om spesielt bakgrunnen, hvordan arkitekturopprøret ble til, og ikke minst hvordan Audun Eng har jobbet med arkitektur og politikk, og byplanlegging i Oslo og Norge, så anbefaler å sjekke ut i episoden der bak i arkivet, særlig sagt. Ok, du skal få med deg, det er jo ingen vanskelig, det er ingen lett overgang det der med at du skal få med deg en boksershorts ut av sendingen her, men det blir noen comfyballs på vei ut her, som ikke har tegnet snø. Jeg håper den er vakker. Det er veldig subjektivt, altså. Jeg synes det er veldig fine da, comfyballs i boksere. Det er ikke snøet av design, men ja, det er bra. Nærmer seg. Ok, takk for nå.